Og vi er... Å nei, det funket ikke som det skulle. Ok. Jeg satt her og snakket om hvor spent jeg var på hvordan det kom til å se ut det layoutet når jeg gikk live, og det så ikke særlig bra ut. Jeg skal prøve å fikse det, men i hvert fall velkommen til episode 10 av Curse of Strahd. Det ble jo nevnt her, vi har jubileum. Hvordan føles det? Føles veldig bra ut. Ja. Ja. Det fantastisk. Det har overlevd i hvert fall 9 episoder da, kanskje 10 snart. Ja. Det jo imponerende. Jeg sa jo at vi kom til å dømme i gang. Ja, og jeg gikk og tenkte på det her om dagen, for jeg husker når vi hadde typ Session Zero og sånn, så ble det vel på et eller annet punkt nevnt at det var sånn, ja, jeg kjenner noen som har spilt denne kampanjen i liksom 2 år nå. Og så var jeg litt sånn, oi, det var litt vælt, kanskje. Men... Nå er vi jo brått oppe i et halvt år her selv. 4 måneder i hvert fall, så det er jo... Ja, så det er liksom tida flyr. Ja, ja, ja. Sånn går det. Ja, vi spiller en gang i kvartalet, så tar det tid da. Så... Ja, ja, sant, men... Og det føler du kanskje spesielt på nå, fordi i siste episode så skjedde det jo en hel masse crazy shit. Ja, det var jo helt bananas. Litt sånn merkelig, den grad recappen kommer til å bli relativt kort likevel, men det var bananas, vi gikk en time over tida og fullt mulig, men nå har det vært mange uker siden sist. Så nå vi endelig tilbake, og heldigvis har vi et veldig godt planlagt schedule nå i mai. Ja! Da skal vi levere ukentlig i 4 uker eller noe sånt nå, synes jeg så. Nice. Ja, utenom den 17. mai-uka. Ja. Det var onsdag. Hva skjer da? Da er det 17. mai. Vi spiller ikke på 17. mai. Lars ser ikke problemet med... Åja! Nei, jeg fikk det. Ja, ok. Rekker du å spise noen pølser før klokka 6, liksom? Nei, jeg på jobb da. Ja, nei da. Det er faktisk jeg også, men... Vi får se om vi eventuelt kunne arrangert et lite 17. mai-tog i Varlaki, men... ja, det coincider med når den der festivalen... Ja, ikke sant? Ja. Plutselig jul bare... Dere ser alle beboerne ta fra masse flagg i røde, blå og hvite farger. Ja, en barn som går ut i gata med... Ja. Og det legger veldig mange å spise is, både 1 og 2. Ja. Helt fantastisk. Ja, ja. Nei. Men ja, så i hvert fall... 3., 10., 24. og 31. mars. Nei, mai. Mars, ja. Ja. Alle onsdagene i mai, bortsett fra 17. mai, har vi i hvert fall satt på agendaen at vi skal få til. Så... Jeg sitter her på 17. mai, så det går fint. Ja. Ja, men det er bra. Jeg har sånn Elvin Q&A. Sånn, ja, det kan vi gjerne gjøre. Ja. Ja, Elvin skal ha sånn der egen sermon 17. mai-messe den dagen. Før vi setter i gang, siden det ble spørt om noe i Radcrew Discorden rett før vi gikk live. Episodene blir lastet opp på YouTube, er ideen. Vi har hatt litt editorproblemer, selv om det er en relativt grei jobb, og nå er det noe internettproblemer og greier, så vi venter på at ting skal ordne seg. På å vente av det, så er det noen episoder som har hopet seg opp, dessverre. Det ligger på YouTube, nei, på Twitch, mener jeg, på VOD, så det er mulig å se det der. Men vi håper å få fiksa det, og så skal den spillelista bli komplett etter hvert. Så det er noe i hvert fall. Yes. Det er noe. Yes. Hoppe inn i spillet. Ja. Vi har jo en new and improved måte å gjøre recaps på. Hvor vi skal prøve å gjøre det litt kortere. Siste episode så skjedde det en del uten at vi var så mange steder. Jeg vet ikke, Ida, du ville prøve å ta oss gjennom short end? Ja, dette nye formatet vårt er at vi går ikke så veldig detaljert gjennom recappen. Vi tar bare litt sånn hovedtrekk sånn at vi klarer å plassere oss i historien igjen. Og så tar vi det derfra, egentlig. Og så hadde Jul også et innspill om at før vi begynner hver session, så tar vi en liten sånn check-in med hver karakter. Litt sånn, hva er det de tenker og føler nå? På det stedet vi er akkurat nå, da. Sånn at vi får både en recap og litt sånn sin stemning da fra alle sammen. Så kort og greit, det som skjedde forrige gang er jo at vi begynte å utforske Valaki litt mer. Vi startet med frokost og la en plan for hva som skulle skje. Og da er det jo dette med å undersøke barnehjemmet som var hovedagendaen.
Og så har vi kartlagt de andre sidequestene som vi har lyst til å sjekke ut etter hvert. Og planen ble slik at Hyx og Bathilda skulle dra til barnehjemmet først for å ta seg av mysteriet med disse forsvunne knoklene og gravdiggeren. Og det endte egentlig ganske tragisk med at han, gravediggeren, he is no more. Death by Hyx. Og vi er spent på hvordan det kommer til å få følger videre. Så Milvoy er død. Hyx og Bathilda har ingen videre leads på disse manglende knoklene fra kirka. Og kom tilbake med denne informasjonen til resten av gjengen, som da gikk på sitt mission, som var å finne ut hva som er situasjonen med barnehjemmet generelt. Da dro de dit, fant litt mer ut, virket som om barna var cursed av et eller annet. De fant noe... Altså, dette er da Elvin, Shinva og Irina som dro som andre gjeng. Dette gjorde de imens Hyx og Bathilda dro for å sjekke ut denne mystery-shoppen som Hyx har hatt så lyst til å se på. Det har vi ikke spilt enda, så det skjedde imens de andre var på barnehjemmet. Da kommer de til barnehjemmet. Barna er cursed, de må finne ut hva som skjer. Mens Shinva og Irina holder hun... barnehjemsattendenten busy, så får Elwin muligheten til å utforske barnehjemmet litt mer. Og det ender egentlig med at Elwin finner en kid som er possessed av en ganske powerful demon oppe i loftet, og havner i combat med vedkommende. Ganske hardt og brutalt. Philip, eller Shinva, får akkurat med seg info og får joinet denne combaten. Så de er to mot et gigantisk demonmonster og en skyggelakei fra dette monsteret. Og det så veldig dystert ut. Vi var alle ganske sikre på at dette var slutten på Elvin og Shinva. Men mirakuløst mellom alle gangene Elvin har måttet liksom bruke actionen sin på å heale, så kommer det ett vindu hvor han har muligheten til å attacke. Og han kjører på med en guiding bolt, som er radiant damage, og det er demonen svak mot, så da får han dobbelt damage, og Elvin ruller akkurat så mye HP som demonen har igjen. Yeah. I liksom sitt første sånn desperate mulighet for å attacke, så dreper de den demonen og slipper akkurat unna. Men de er fortsatt i barnehjemmet, vi vet fortsatt ikke resultatet av hva som har skjedd. Det var rett og slett der de slapp. 45 minutter på overtid. Ja, demonen er død, Elvin og Shinva ligger ganske sånn battered og bruised i trappa ned fra loftet, og vi er veldig spente på å se hva som skjer videre. Det eneste ansvaret, denne demonen kom jo ut av en liten gutt som het Felix, ja, som satt opp på loftet alene, som Elvin fant. Ja. Utover det så vet vi ikke noe mye mer om det, bortsett fra at den er død. Og så må det nevnes at vi er kastet ut av den lokale tavernen, ja, den lokale innen, etter at vi hadde tiltrukket oss litt for mye oppmerksomhet der, ja, kan vi si. Vi har blitt informert av en mystisk mann i gult, en ganske sånn jolly sirkuseier, som har informert oss om at ryktene svirrer om vår lille bande, og... Og med Valak i sine strengere regler, så har det gjort at vi er ikke så veldig velkomne lenger. Mm-hmm. Så det er også noe vi må løse. Og jeg tror ikke ting er så veldig mye bedre nå, etter forrige sessions eskapader. Nei, vi får se. Bare sånn, er det du som sitter og trykker her... Ja, herregud, sorry, det, jeg fikk la en penne. Nei, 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 n
på character-sheetet mitt, for jeg så dere har byttet ting og tang i bakgrunnen her. Åja, oh, så jeg der jeg skulle bare sjekke om jeg hadde satt opp riktig med rollsene dine, så det er jeg som ødelegger for deg, men jeg skal slutte å ødelegge. Ja, det går fint med rollsene mine, hva mener du nå? Oi, det er en... Oi! Der stakk han. Det var nok. Da kastet vi ut jul. Betviler du hva jeg gjør med profilen din? Ja, det er sånn. Nei, takk! Altså, ikke, nå skal jeg bare ødelegge kramavfallet, eller noe for å sende ordene for dere. Men altså, hvis det tør å prøve meg igjen, så stikker jeg for godt. Så det, ja, det er du litt hårsår, kanskje? Har du litt greier? Altså, helt enkelt spørsmål, liksom, men greit. Det... Hele Discord bare bugget seg i siden, altså. Kjente kokt. Nytt å være med på det her. The rage. Ja. Hva har du snakket om med rolls, da? Hva har du tenkt på? Eller... Nei, bare at ikke du hadde sånn der at du visket rolls, da, men det hadde jeg kanskje allerede fikset, så ut som. Så... Ja, det tror jeg du... Jeg spurte i hvert fall om det siste gang. Ja, du gjorde det. Og så hadde jeg glemt det, og så husker jeg når jeg sa at jeg allerede fikser det. Ja, så da er vi... Fordi, short backstory, jeg prøvde meg å lage en liten character sheet sånn x antall ganger, og fikk ikke til. Jeg fikk bytte av nettleser, og da gikk det greit, men ja. Jeg har hatt så mye problemer med den gamle character sheeten, at spells og sånn funker bare å trykke på noen steder, så må jeg hele tiden bytte frem og tilbake, og så husker jeg aldri hvem som er på hvem, som, hvor de funker. Så det var veldig slitsomt å bruke den. Ja, det skjønner. Ja, men det så ut til å funke på det nye, så da satser jeg på at det går bra. Bra. Ja, vi skulle også prøve på en sånn mini-recap av våre tanker og følelser akkurat for øyeblikket, som er nytt. Ja. Kan ikke skynde meg starte showet? Jeg føler jeg litt ansvar for det, for å tvinge på julting i DM'er mellom sesjonene. Du har 2 minutter fra nå. Ja. Jeg tror Ida ga meg æren for det. Det var Philip som innsatte det. Jeg bare sa at det var du som hadde skrevet det i chatten. Jeg fikk lov til å sole meg i glansen. Altså, Philip vet hvordan han skal få gjennom ting. Det er bare å spørre det med ting, og så fikk jeg sole meg i glansen. Men, ja, ikke sant. Du, Philip, hva som, tenker du om... Ok, Philip, kjør, hva... Ja, Shinva er ikke særlig fornøyd. En veldig stor grunn til at hun gleder seg til å komme til Valaki, som på en måte fremstår som en stor by, med, som er liksom strukturert og sånne ting, var så kunne vi liksom roe ned et tak, samle litt info, titte oss rundt i byen, bli litt kjent, kanskje skaffe oss noe spennende utstyr, og finne ut hvordan vi vil gå frem. Men nå er vi kastet ut av byens taverna og inn. Vår eneste lead til å holde Irina trygg er død, og vi overlevde så vidt med masse flaks en plutselig kamp mot en kraftig demon. Shinva sitt første instinkt er jo å skylle på de andre, eller noen andre, men det er noe med Barovia og hvordan crazy shit virker til å skje bak hver eneste dør. Så det er litt for uforutsigbart for Shinva sin smak, som på en måte er litt mer sånn kalkulerende og risk-adverse, men håper at vi kan redde stumpene og fortsatt komme oss ut levende. Helst alle sammen. Det er litt irriterende, men Shinva har begynt å bry seg om Irina, og egentlig de tre andre grupper, altså, så det hadde vært greit at vi bare kom oss gjennom. Shinva har blitt mykhjertet. Oi, oi, oi. Mykhjertet. Da får vi gå til vår andre helt fra forrige episode, Elvin. Hvordan status på det? Hvordan går det med deg? Elvin går vel for så vidt... Det går jo greit, men han er jo litt frustrert over at vi endte opp i den kampen, og jeg tror han er mest frustrert over seg selv, for at han klarte å rote seg bort i det der grønne der. Han har jo definitivt fightet noe, eller mye skitt før, men aldri... Jeg tror han aldri har stått over en sånn kraftig demon, da, på den måten han gjorde sist gang. Så han har noen klare tanker om det. Jeg har ikke tenkt å reveale alt av det her og nå, men utover det så
er han veldig glad for at han ikke endte opp i den fighten alene. Ja, good lord. Ikke sant? Det var en liten bonding experience, kanskje, for Shinra og Elvin. Ja. Han trenger en prat med Shinra. Ja. Bra, og så får vi gå videre. Bra, så får vi gå videre til grunnen til at jeg ikke lenger er velkommen i tavernaen. Hyx, hvordan er det? Hvordan har Hyx fått igjen? Det er vel egentlig Elvin sin feil, ja, det var jo... Eller det er vel en kombinasjon... Ja, ok, det er sant. Det er reaksjonen din sin feil. Ja. Ja, vi vet jo ikke, men mest sannsynlig var det jo det. Jeg visste jeg ville svart annerledes når du spurte spesifikt om det, så jeg var sånn, faen! Hold kjeft, Elvin! Ja, for nå har jeg ikke sett gjennom forrige episode, sånn som jeg gjør noen ganger, men ja, fordi det var liksom... Ja, det var de to tingene, det at Elvin svarte et eller annet sånn... Are we gonna... kill him, et eller annet. Så at det hadde vært rykter om oss generelt. Det var vel det han duden sa. Du begynner å få litt problemer. Ja. Sorry, Hyx. Ja, nei. Hyx, hun har det vel egentlig relativt greit. Vi vet jo heller ikke at dere har slåss mot en demon, da. Så, men Hyx er veldig interessert i å finne mer om det smykket med den blodtenna, det der han blodet og eller sånne ting. Så jeg er jo klar for å møte henne, bokhandleren. Men Hyxo er jo... har jo alltid vært alene og vært en loner, men jeg tror hun begynner å kjenne nå litt på at det er greit å være en gjeng. Og har jo veldig stor respekt for de som har reddet livet hennes, da, og nå har vel Elvin gjort det et par ganger. Så det da kommer det liksom... Det er veldig, et par sånne veldig sånn... instinktive og moralske regler hun lever etter, og det gjør jo at hun kommer jo ikke til å forlate dere umiddelbart, for det er jo det er noen ja, ting hun skylder folk her da. Så, men jeg er fortsatt klingeren. Skal ikke stå på det, liksom? Nei, altså, det er liksom grunnen til å ta liv av noen fyr, som... Liksom, så... Ja, jeg tenker at der, stakkars han lider, han må jo dø. Ja, ok. Det er litt sånn... Det er noen greier igjen fra å ha bodd alene hele livet, da. Og ikke skjønner de der sosiale normene som kanskje kommer... Som begynner å skjønne. Jeg er jo ikke dum sånn sett, men jeg... Ja, det sosiale er ikke helt... Det er ikke der jeg, i hvert fall et par ting da, som ikke jeg skjønner rett enda, men jeg har det egentlig ganske fint, ja, altså, for jeg, ja. Skjønner jo heller ikke helt behovet at andre folk skal like meg til hvert tid, så. Nei, ikke sant. Nei, ikke sant. Det er jo interessant at Hyx er jo en av de som har best karisma, så hvis du, men samtidig så er det liksom, det er, du skjønner ikke helt sosiale koder, liksom. Men det er sånn. Ja, men altså, jeg kan jo snakke til meg og gjøre meg, men det skal jo bare være der jeg synes det er interessant å bruke det. Ja, jeg har ikke lyst til å bruke det på små barn. Og, liksom forskjellen på karisma og empati, på en måte. Jeg må jo bruke det på de folkene som er interessante for meg å bruke det på, sånn som Adelina og bokhandlerdama. Og liksom, det skal gagne meg for at jeg skal gidde å bruke den. Ja. Hvor mye karisma har Rex? I got charisma. 18. Wow! En mer enn skjønn nå. Det blir ikke noe fint på meg nå. Jeg har liksom 8, så det er jo helt krise. Eller det er jo egentlig ganske kjedelig samtalepartner, sånn egentlig. Sånn, ja. Hvor ironisk er det at hvis vi først bare snakker med noen, så er det jeg og Hyx som bare gjør det. Hvor ironisk er ikke det? Jeg har 13, det er ikke så ille. Men, nei. Midt på tre. Og apropos vår nyfrelste Mathilda, som også har vært delaktig i et mord, vil jeg si. Hvordan... Stakkars.
Ja, når vi hvordan først er inne Bathilda? På når vi først er inne på stats, så har jo Bathilda en imponerende 9 i intelligence. Så, ja. Så det ligger noe der. Vise seg forrige gang. Ja, alldeles. Men ja, det er jo ikke å stikke under en stol at denne liksom nyfrelstheten har der hvor det utad har sett veldig sånn ut som at hun bare er litt sånn ja, at hun er nyfrelst da, så er det jo, jeg tror internt så er det en litt sånn forvirring der at det er litt den der at hun har kanskje ikke klart helt selv å godta hvor mye det her skulle gå inn på henne at det som startet som en sånn, ja ok, ja bare frels oss sånn at vi får den informasjonen vi skal ha toucha liksom ved et eller annet i Bathilda som sånn, oi, men kanskje jeg faktisk er litt ombord med det her da. Og, og som en person som liksom alltid har vært sånn, ja, ja, vi ser hvordan det går, eller ja, alltid vært veldig sånn medgjørlig. Det er veldig lite tvil i Bathilda sånn, som regel. Så når noe sånt her skjer da, så er det, går ting kanskje litt sånn over stokk og sten. Og hun mister litt den der composuren og erfaringen som hun kanskje har hatt tidligere, som kom til ettertrykk i forrige episode, hvor liksom kanskje den tidligere litt mer rasjonelle Bathilda ville vært sånn, kanskje vi ikke skal drepe han fyren her, men så er det denne karismaen til Hyks da som tar overhånd, og at ja, hun har kanskje blitt litt ekstra påvirket av denne spådommen til Madame Iba også, om at liksom, det er hennes rolle å være litt sånn godhjertet og hjelpe andre. og at hun kanskje har tolket det til litt det ekstreme da. At det er sånn, åja, ok. Den gode handlingen her er at Hyks vil at vi skal drepe denne personen, så da er det en bra ting for henne å gjøre. Derfor må jeg fasilitere det. så... Men sånn på generelt basis så er også Bathilda ganske nøytral til mye av hva som skjer. Er liksom litt i den der bodyguard-posisjonen. Sånn, jeg gjør det folk trenger at jeg skal gjøre. Og hun føler kanskje at hun har ikke så mye sånn personlig som står på spillet akkurat nå. At det er ingen av liksom oppdragene vi har fått eller annet enn på en måte barnehjemmet da, er hun jo veldig investert i, men fortsatt bare fra et sånt generelt informasjonsperspektiv. Fordi selv om det er Bathilda og Elvin som har investert ganske mye i at vi skal redde disse barna, så er det jo fortsatt Elvin som har hatt direkte ordentlig kontakt med barna. Bathilda hadde jo bare den ene lille interaksjonen, og har på en måte ikke noe mer info om hva er det som foregår på barnehjemmet. Så ja, hun bare fortsetter å dilte etter Hyks, er spent på å finne ut mer, og ja, er egentlig fornøyd med å ha litt mindre ansvar. Hun merker at det er en litt sånn god ting, og der hvor hun tidligere har vært veldig flink til å støtte andre ved å være en sånn, hva skal man si, litt sånn morsfigur da, ta litt kontroll og ta litt ansvar, så har hun kanskje nå falt mer og mer inn i den at nei, den beste måten å være en skikkelig god støtte og bodyguard på er å på en måte bare være tilgjengelig. Sånn, bare sånn, tell me what to do. Og så koble av sine egne tanker og følelser fra det. Så det tror jeg er litt det som skjer med henne nå. Så bra. Jeg synes det var gøy å bli kjent med karakterene og hvordan de tenker på veien, så det... Ja, så var det spørsmålet om denne nye strukturen skulle ta litt kortere tid, funker noe særlig, klokka er 6:30, og vi kan sette i gang, men... Vi har fått bra info. En siste advarsel, så får samboeren besøk av en venninne som jeg vet er veldig høylytt, så hvis dere hører det, så er det ikke, ikke samboeren til jul eller noe sånt nå, som... Nei. Da sender vi... den veien, hvis det er men det jeg er litt spent på nå er jo at partiet er jo fortsatt splittet, og det var, fortsatt, det var jo masse Elvin og Skynva i monitor siste episode, så begynner vi der hvor vi slapp, eller skal vi på shoppingtur, Jul? Jeg er veldig gira på å begynne på shoppingtur.
at ja. Vi lar, nå fikk Skynva og Elvin skinne lenge sist gang, og jeg er så spent på hva er det Bathilda og Hicks har drevet med i mellomtida. Vi gjelder altså deathmatch også. Ja, altså, hvis du tenker at dæmoner er ille, bare vent og se hva Skynva og Hicks holder på med. Ja. Oh my god. Ja, ja, ja. Ikke gjør noe dumt, bare. De skal slåss mot hele byen, de, mens de er på rømmen. Så, nei. Så får vi se. Vi tar det derfra. Dere forlot jo vennene deres med barnet hjemme og skulle fortsette videre lengre nord i byen. Mm. Lenger mot utkanten. Så barnet hjemme er jo ganske langt nord. Men litt lengre så fikk dere vite om hun gamle dama som driver en slags sånn, butikk som kan mye om masse forskjellige ting, og har et håp om at hun også skal kunne vite noe om dette her blodige skjedet som fikk dere høre mye lyd da. Så dere fortsetter jo nordover langs denne veien, og det er ganske få folk etter hvert som er i byen så langt borte fra sentrum, og kommer til denne ganske lille huset med fullt av jord og masse blomster på utsida. Det virker som det er helt nesten gjengrodd igjen fra utsida, og masse sånne greiner som klatrer rundt huset, og virker som om det virker som om det her er det blomstene som har hovedkontroll og ikke huset. Og det kommer til en sånn liten sti, og over der så står det Jenny's Shack, som er butikken der vet etter. Jeg antar det bare går inn i butikken og ikke gjør noe annet spennstig på veien, så det åpner opp døra og kommer inn i en bitte liten, trang slags butikkløsning som ser ut som er laget inn i et lite hus der... gulvene er kjempeskittne, det er masse blomster rundt forbi, noen ser visne ut, noen ser ut som de vokser fint, og noen tar så stor plass at det nesten virker vanskelig å komme forbi for å komme til denne gamle dama som står bak en liten disk. Og dama som står der, ser det er en sånn ganske sånn liten krokbøyd gammel dame med langt hvitt hår som går alle veier, og tjukke briller som titter opp fra denne benken, og det ser nesten bare hodet sitt stikker over i det der kommer inn. Og smiler når det kommer. Og ønsker dere velkommen. Welcome to my place. Kom inn, kom inn. Jeg ser i frito. Gamle damene, de er alltid et godt tegn. Hicks, ja, men Hicks føler seg hjemme med en gang. Der er det nydelig. I cannot see you so far away. Please, come in, come in. Well, hello there. Hello. We heard that you know a lot of things about a lot of things. Yes. Is that you correct? Come to the right place. Okay. I know a lot of different things. Nice. Ja, Hicks er ikke redd for ting. Hun bare drar opp kjede og slenger det på disken. Du slenger det opp, og så blir hun litt sånn tatt tilbake og bare... This does not look good. What is this? I have this bag that I randomly pull stuff up from. Yesterday or earlier this day, I got this. And I immediately, of course, tried it on. When I take it on, I think I hear hearts beating. Have you ever seen one of these before? I can try to check. I have some old books that describe a lot of different items. If you're willing to part with one gold, I can go back and see if I can find anything useful about this necklace for you. Ja, det gjør jeg. Yes. Here. Okay. Og så slenger jeg bare gull på benken. Ja. Please, don't take anything while I'm gone. Altså, så åpner en sånn luke, så går hun ned en trapp rett der, og er som nede i en slags kjeller og forsvinner bort. Gjør det noe i mellomtiden, eller så blir hun borte i en sånn 10 minutter, cirka, mens det er slå opp i butikken sin. Det har vi lyst til vel, Bathilda. Ja, jeg tenker, jeg er i hvert fall i sånn der klassisk sånn, du vet, når du er med noen i butikken, og de står og prater med noen i disken, og så tar du den der runden og bare... Ja, bare kikker litt sånn... Og er litt sånn der, I'm just here, liksom. Det er i hvert fall det jeg driver med. Jeg vet ikke om jeg
ser noe på, ja, på den rundt, ja, altså, eller? Altså, i butikken så er det sånn rundt forbi, så ser du veldig mye, det er veldig mye blomster, forskjellige typer blomster. Og det er ingen blomster du egentlig drar kjensel på. Det er mye rart forskjellig, og mye forskjellige typer farger, og noen av de prøver du tar mot, så virker det som de prøver å bite deg tilbake igjen, og du må liksom hoppe litt unna. Det er mye rare greier her, som ikke du har sett før. Det er også, på disken hos henne, så har hun et lite sånn glassmonter der hun har masse forskjellige typer potions. Jeg kjenner ikke igjen noe av det, men det virker som det er masse sånn flasker med forskjellige typer innhold inni. Sånn det ser jeg. Å nei. Hyks! Altså, jeg kan være helt ærlig på at det her er, jeg synes jeg er kjempespennende. Så, men... 10 minutter, og jeg bare lurte på om jeg skulle ta sånn Detect Magic og se om det er noe jeg føler er som jeg blir dratt mot, da. Det er jo det jeg har lyst til, og se om det er liksom noe jeg føler at jeg heller, for det skjønner du at jeg skjønner ikke dritt av alt som er her, så jeg må liksom heller føle meg fram til hva som kunne ha vært interessant for meg, da. Ja. Ja, så du kan kaste spillen, vi har funnet ut at du kan ikke ritual caste det, men du kan kaste en spill, og det tar deg jo nesten ingen tid, hvis du vil. Ja, ja, jeg vil det. Jeg vil det. Se om du ser noen magiske ting. Ja. Når du kaster den, så virker det som den sterkeste magien kommer nedenifra. I kjelleren. Der må godt. Ja, der nede som hun er. Og det virker som om det er en slags type magi du ikke har sett før. Det virker som om det er litt noe, altså all magi kan være overnaturlig, men en slags sånn divine magi nede i kjelleren. Om det er bra eller dårlig, det er ikke så lett for deg å skjønne. I tillegg så virker det som om en del av disse potionene som står der inne, ikke alle, men noen av dem har noen magiske krefter som noen av de virker som om det er en slags sånn necromancy eller necrotic magi. Noe av det er en slags sånn conjuration magi, som vil si at det kan lage forskjellige ting. Så det er litt sånn forskjellig type magi i noen av disse potionene, i tillegg til vanlige ingredienser. Låste hun døra etter seg? Nei, det er bare en åpen sånn trapdoor som hun bare åpnet opp, og så gikk hun ned i kjelleren. Ja. Men kan ikke jeg spille litt dum da? Og så går jeg etter henne og så bare... tar jeg med meg en av de der potionsene jeg synes er litt spennende for å gå og spille om den, da. At det er en unnskyld for å bare... Ja, er det en av de med conjuration, eller en av de med necrotic... Ja, hva du sa da conjuration var for noe? Det er sånn for å lage ting, skape noe nytt, mens necrotic er jo mer sånn... Eller necromancy er jo mer for å type ødelegge ting eller skade ting, da. Nei, jeg tar den andre da, den kom. Den conjuration, ja. Ja. Ok, så hun står der nede og leser bøkene sine, og så hva sier du for noe mens du står der på toppen? Ja, for jeg tenker at jeg venter ikke, jeg stiller ikke noen spørsmål, jeg bare drar opp luka og bare, hello! Og så bare begynner jeg å gå ned. Excuse me, can you explain me what this is? Mens jeg selvfølgelig prøver å få en som jeg kan med øya min da. Ok, så når du går ned der, så ser du at... det er ingen av tingene der nede som oser den type magien. Det er dama selv som har denne magien i seg. Og så ser hun på den potionen bare... I don't think you want that one. This is called a beard grow potion. It is made for facial hair, if you need that, in an instant. Some people cannot grow it as fastly as they would like, and it can give them some kind of charm. Yeah, but I actually know a couple of guys that should... or in lack of beard, so... Oh, why not... if you give me a good price, I will definitely consider one. Stakkars Elvin. Well, of course, let me take you back up. There's nothing, there's only books and boring things down here, and I think I know what your item is now. No. Let's go back upstairs, and I will show you. Yep. Altså, ta opp, og så går sånn sakte opp den trappa, virker som det var vondt de fleste steder i kroppen, og kommer seg til slutt opp og lukker igjen luka. So, first things first. This necklace of yours is what we call... blood-stained necklace in the industry.
It is made to sense heartbeats within 30 feet. But you cannot sense their direction. So, in most cases, it's not very useful. Unless you are traveling alone and trying to find life somewhere. But, are there any danger in putting it on or using it? Because, It can be a little deafening, so sometimes you're not so observant about the other sounds around you. But the necklace itself is pretty harmless. Okay. That's nice. Yep, and the Baird Grow Potion, it is usually a pretty exclusive item for my most esteemed customers. But it has a selling price of 10 gold pieces. 10 gold? Are you trying to rob me? Very happy to check. I just paid you 1 gold for the necklace. That is true. Okay, you can have it for 9 gold pieces. Det er verdt det for å se elven plutselig på skjegg. Altså, kommer niks. Det er helt tydelig kroppsspråket til Higgs, at du bare... You're a funny woman, aren't you? Yeah. But, who is this strong lady behind you? Can I feel your muscles? Of course! I'd be more than happy to. My name så kommer hun og så ta og hashtag me too. Rundt på deg og så bare, This is excellent. You are really strong. So people say. It's just what I do. This is very interesting. How so? Well, I like to be friends with strong people. Sometimes it can aid you. I was wondering if you would want a coin from me as a token of friendship. And in return, you might help me someday. Sure. Why not? I'm always happy to help frail old women. Let me find my coin back here. Så går bak disken sin, og så kommer hun frem med en liten sånn gullmynt med hos sitt ansikt på begge sider av gullmynten. Wow, this is a very unique coin. Yes, it has magical properties. If you're ever in a pickle, you can throw it on the ground and say, Jenny, Jenny, show me penny. Okay. And it will aid you. It is, let's say, a surprise, but I would not use it indoors. Oh, okay. Good to know. Wow, thanks for your generosity. All because I'm big and strong? Yes. Yes, of course. Can I offer you anything in return, or...? Well, just let me know if you're ever interested in, I don't know, visiting drowned cities or anything. Come back and let me know, and it would be... Drowned cities, you say? Yes. I've never heard of those. Loot. Well, I don't want to bore you with details, but it is a place full of ancient plants and stuff that I can use. And also my sister lives there. Oh, really? Is that where you got all these cool plants from? Yes, but it's a dangerous way for me to travel. You see, I'm old and all I have to help me is my big boar that I ride on occasions, but he is getting old as well. I was just about to say, you see, this ancient drowned land, it sounds fascinating, and I can see some of your plants are dying and you might need to refill your stock, and an old frail woman as yourself might have trouble traveling to such lands. Is there any way maybe we could assist you? Me and my friend here are great seasoned travelers. I don't have much experience in magical things, but as you can see, I'm big and strong. And with my friend Hicks here,
her expertise in magic and the strange arts. Together we make a pretty good exploratory team, if I may say so. I guess so. This little one even explored my basement. Not many people do that. No, she's quite fearless and curious. It's good to keep an eye on her. And she also seemed to like to be snooking around, looking for properties not many people can see. She's always on the hunt for new, exciting, magical things. That's why we came by your store, actually. We heard from someone in the city that you are a purveyor of great and curious goods. Yes. It is true, but I think you have already seen most of my stuff. It is mostly plants and potions, both healing and destroying properties, and also some kind of poisons if you need that. Mm-hmm. So you have nothing, like, special or extra? It depends on what you're talking about extra. I have my most valuable turning. Item is the love potion. But it should be used very carefully. Okay, tell me more. Well, it is a love tonic, which makes it so that unless you're really making a fool of yourself, the person who drinks it will fall in love with you instantly. And, of course, it's something that should only be used with the best of intentions. Does it have any side effects, or...? It doesn't last very long. It only lasts for a day, so you have one day to make sure that the love lasts. Ah. But, nothing else than that. Interesting. But I assume that the price is high. Steep. Yep. Yes. Usually it goes for around 100 gold pieces, that potion. But if you're able to make sure that you visit my sister and make sure she's safe and help her with whatever she needs, maybe I can give it as a gift for you. Ooh, really? Uh-huh. How generous of you. Or whatever else, if there's any other potions you need. I also have potions that can be more useful in fights, if that is what you need, or healing properties, but my most precious potion is the love tonic. Mm-hmm. I can understand that. It seems like a very powerful item. Yes. But... And should you need any items for magical rituals and magical spells or gems or stuff like that, I can also provide that for you. You've got quite a selection here, miss. Well, you know, when you're as old as me, you have found a lot of things on your way that other people don't want. True. Do you have a lot of customers? No. I don't think my shop has the best location at the moment. Have you moved? Did you not used to be here? No, it has always been here, but it's still not a good location. No, it is. Pretty far on the outskirts. I thought we were going the wrong way when we were approaching your store. Yes. But tell me, have you always lived in Barovia? Well, I barely remember my whole life as old as I am, but as far as I can remember, this has been my home, yes. Why does your sister live elsewhere? I think you can ask her when you find her. I think she will have more to tell than I have. How do we get to this sunken city? Ah, of course. It is as easy as it is hard to get there. when you travel away from this town, Valaki, you have to go westward for a little while, and the first opportunity you have to go south. And there you, once there was a nice road to this village. It used to be called Beres. Now we only call it for the Drowned City.
and you have to follow the path as long as there is a path, but even when it stops being a path, you just have to go south until you find the ruins. Mm-hmm. Is your sister as magical as you are? I don't know what you're talking about, darling, but we have lived there long, both of us. Okay. Og så blinker hun til deg. Ja, ok. Dårlig tilbake. Okay. So you tell us that she knows more than you, or have more to tell us? But at least I think you will learn more when you find her. Okay. If I can put it like that. But you should be prepared that this is not a path that is easily traveled. And you have to make sure you're ready for a travel like that. Mm-hmm. And how will we be? How will we be ready? You should be sure that you're able to defeat underwater large and big creatures. Just in case, of course. I don't think anything bad will happen, but should it happen, you should make sure that you feel confident. These lands are dangerous for all. And drowned cities can be especially dangerous. So, what exactly do you want from us? Do you want us to visit your sister to see if she's okay and collect some plants? Is that the whole... Yes. Is that all? And the sister part is the most important part, but I'm sure there will be a lot of interesting plants on your way. Mm-hmm. Just check if she's okay and if she has any messages for you, I guess. Yes, yes. Mm-hmm. I haven't heard from her in a while. Ooh, that's always a cause for concern, so we will definitely do our best to make sure that we can ease your mind about the state of your sister. I think we have to discuss this with the rest of our group. We are... Yes, of course. We are as much as we are a good duo, we are certainly not traveling alone. I think our combined strengths will definitely aid us on our journey. That sounds good. Safety in numbers and all of that. Absolutely, especially in these lands, you know. Yes, but you should be careful about who you trust, yes? Yeah, that is also true. But, can I ask you one more question? Yes. Have you ever heard about a guy named Rictavio? Speaking of being careful of who you trust, right? Yeah. Yes, the circus man. Yes. Yes, he's a lively creature. Have you used your same sight on him as you did on me, little one? Called out. Jo, Hyks merker at han er litt falsk, har jeg skrevet. Yes, I think... Det tror jeg bare var en inside check. I sense something a bit off. Brukte ikke detekt med en check, tror jeg. Yes, I don't know much about him myself, but sometimes off doesn't mean that it's bad. No, but it can. Yeah, of course. But in these lands, most things that seems usual is usually the things that are bad, in my experience. Okay. Have you had any bad experiences worth telling about? Oh, look at the clock, it's so much. I think it is time for my afternoon nap right now. Hopefully we will be able to continue our chat at a later time. Absolutely. I'm afraid I have to, you know, as an old lady, I have to sleep. I know what it's like. I'm accumulating age myself as we speak. I also have a potion for that, if you... Oh,
Seems like you have potions for everything. Altså, Bathilde, Kix har blitt så sykt opptatt av den der beard potion, så kan jeg gjøre et sånt sykt forsøk på å overbevise henne til å gi meg den for en billigere pris på vei ut for å... dear Jenna, isn't it? Yes. I really, really, really think that if we are supposed to convince our group to take this mission and help you with your sister, I really think it would help with the beard potion because we have one man in our group in the lack of beard, of course. And I think that with this, it would be a greater possibility for us to accept your offer. And I think that would be a small price to pay as a you could just consider it as a small deposit, maybe, for us to, Nice. Gjør persuasion check. Kommer den karismaen din Jeg håper jo det, da. Til bruk her? Jeg vet ikke hvorfor jeg har fått sånn at den er så jævlig kul. Persuasion er vel en karisma roll, er det ikke det? Persuasion? Jo, det er det. Ja, persuasion er basert på karisma. Ja. Oi, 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 oi. Jeg vil få den. You know what? Of course. So you're helping me. I will make sure that you are best suited for your mission. I will give you this potion freely if you promise me to accept my mission. I will do my best to convince my group. In any case, you know that me and Hix are on board, so worst case, we'll just have to do it alone. Yeah. You have to shake my hand on it, little one. Okay. Nei. Jeg gjør det. Så du tar henne i hånda, og så føler du sånn en skilling gjennom hele kroppen i det du tar henne i hånda, og så smiler hun til deg. And here is the potion. Thank you. Okay. Off you go. I have to sleep and all of that. And good luck on your travels. Thank you. Have a nice nap, kind lady, and we will see you again, hopefully bearing good news. Yes. Ok, så da jeg går ut av butikken. Sånn som jeg skjønte det, så skulle jeg ikke egentlig til barnehjemmet nå. Jeg skal møte de et annet sted, så det går til... Nå er det jo ikke egentlig velkommen de inn, men hvor er det dere tenker at dere... Nei, jeg tror det er kirka vi da har kirka. På en måte... Ja. Det virker hvertfall som det stedet vi er mest velkomne at the moment. Ja. Så dere går inn igjen, eller går tilbake igjen til kirka, som er jo nesten på andre siden av byen. Da. Ja. Og da kan vi gå tilbake igjen til våre tidligere slossende helter, som det siste som skjedde er at Elvin har skutt dette dæmonen med et lys som har dratt det tilbake igjen, og fått det til å forsvinne i løse lufta. Finva ligger nesten halvdød i etasjen under loftetasjen, sammen med Irina. Og Elvin er fortsatt oppe i toppetasjen. Vi avslutter vel bare akkurat med at Elvin har drept dette monsteret, den dæmonen. Blåser det taket. Så jeg er litt redd for egentlig hva slags commotion vi har brakt ved å gjøre det, men... Jeg liker at ikke at Jul sitter og gnir seg i hendene, og det er alltid dårlig seg. Det er dårlig seg. Ok. Det var ikke merkbart. Det var Gud, en Gud som kom ned og... Ja, Jeg tror jeg forstår at... jeg tror jeg forstår at kampen er over. At Elvin har drept den. Og jeg har lyst til å løpe opp til Elvin. Umiddelbart. Ok. Irina løper og hakker hel og blir med opp. Jeg ser på Elvin, og så ser jeg... Dæmonen, er det et lik, eller er den liksom bare forduftet, eller...? Det er bare forduftet. Det er bare borte, liksom. Ok, og så skjønner jeg på en måte...
hva Elvin og alt jeg på siden har gjort, og hvordan det gikk det til. Altså, tror jeg ser på Elvin, og så strekker jeg en hånd i været, og så gjør jeg sånn. Og så håper jeg på det beste. High five, liksom. Ja. Ja. Ja, Elvin møter jo den selvfølgelig, da. Og er litt sånn her... med en hånd i siden og litt sånn litt sliten og satt ut og har liksom brukt mye krefter i denne fighten her. Og det er vel synlig for oss begge at vi er rimelig hva skal jeg si, om ikke forslått, så i hvert fall liksom tappet krefter og jeg ser for meg hår bustet, kanskje noen ritter i kærne eller noe, jeg vet ikke. Ja, for jeg tenkte jeg skulle spørre Julia om jeg si, hvordan jeg ser ut at the moment. Er det liksom mye skader, blod, bruises? Jeg vet ikke hvordan det er viktig ja, etterpå. Mye av disse slagene er jo ting som på en måte skjer på innsida, så du er veldig sånn blodsprengt i øynene, og det er mye sånn blod som kommer ut av åpningene dine. Ørene, nesa, munnen og alt sånt. Så du er ikke typisk blåmerker, men typisk blod som er poppet ut da. Ja. Okay. Viktig. Elvin, how do you feel? Well, I feel relieved, but holy shit, this was something stronger than I was prepared for. Yeah, I think you mean unholy shit. Yeah. Okay, I did think we caused quite a commotion just now. I have some ideas. Okay. Jeg ser bort mot han der... As you always do. Jeg ser bort mot han der Felix. Er han der fortsatt? Han ligger på bakken. Okay, Elvin. I'm gonna grab the kid. And I'm gonna trust he's safe. And we'll see if he's alive. Do you think you can check all this upstairs area? And just go through and see what you can find here. And there's also the room of the gravedigger guy. If you can check that out too. For det gjorde du ikke sist, ikke sant? Du gikk bare opp. Nei, ikke sant? Ja. I'm still really curious about that room. And either we have a lot of time here, or we have to leave very quickly. So. Mens du sier det, så hører du løping i trappa, mens Claudia løper sånn. Hello? Hello? What is happening? Okay, Irina ble med opp, ikke sant? Ja, Irina står opp med dere. Irina, can you please go talk to Claudia and just calm her down, take her to her office? I'll be right there, okay? Okay, I'll try. Jeg skal bare gjøre det, vent litt. Hvor bra vi gjør det? Ja, det bør jeg få til. Ja. Irina er OP. Okay, jeg er ganske bra, faktisk. Hun løper ned, og kommer ned trappa, så bare... Ah! Claudia! Oh, so good to see you. It was a false alarm. Some of the kids was playing hide and seek, and you know Elvin and Shinra, they're not prepared for those kinds of things. So let's go downstairs. We were talking about the future improvements on how you're teaching the kids. Altså, du har sagt det nedover. Reform 94. Nå skal de begynne å snakke om den andre igjen. Hva, den som kom etter Reform 94. Eller 5. Ja, exakt. Da vil jeg gjerne gå bort til Felix. Eller var det 97, jeg husker ikke. Ja. Og se om han lever. Medicine check. Ja, men før du gjør det, så stopper Elvin Skylva, og er litt sånn, legger en hånd på skulderen, eller et eller annet, tar den i armen, eller et eller annet, for å liksom stoppe henne, på en måte, fra å gå bort til, så bare sånn her. Sier han, Skylva, I really appreciate your help here. I mean, I'm so glad that you came in the right time. I mean, I lost my... I couldn't have... I would have been dead if I were here alone. This thing was strong. I mean, it's stronger than most things that I've ever fought, and we definitely need the strength of the others, so we might not be so lucky next time. But I have to say that
I underestimated you. I mean, you've proven to be a worthy partner, and I couldn't have done this without you. So, and I have to admit that I lowered my guard here and weren't prepared for this. So, I guess I'm saying thank you. I skjønnhetshodet nå, så var jeg veldig forvirret. Men mest fordi at hun er nå i sånn skikkelig emergency mode. Sånn er det, ok, nå, ok, vi må bare liksom rydde opp her, i det vi kan i hvert fall. Og så på en måte kommer alt dette midt oppi det, som er liksom så ut av det hun går og tenker på. Og så er det så utrolig noe hun har lyst til å høre. Så det er liksom der, for det hadde vært veldig lett å bare liksom avskrive det, hadde det ikke vært for at liksom dette liksom, ja, treffer henne jævlig mye da. Så jeg tror ikke hun klarer å liksom si så mye mer enn anytime. Anytime. Skjønne meg bare, I feel so validated right now. Oh my god. Ja, men Elvin er i hvert fall meget glad for at noen kom med han til unnsetning, liksom. Og han kunne jo klart den fighten her alene, så det var liksom noe med det å ha Shinva ved sin side, og som definitivt var til god hjelp med både The Darkness og andre ting som gjorde at vi kunne klare dette her. Så fikk du sagt det med denne kiden før jeg sa dette her? Jeg var litt usikker på når jeg stoppet deg. Om du sa det etter at jeg... Nei, jeg bare sa at jeg hadde tenkt meg bort igjen, og så sa du... Ja, ok, skjønne, var det det du sa? Ja, greit. One second. Ja, ja bare... Ok. ja. Og Elvin har ikke tenkt å si så veldig mye mer enn det. Han fikk sagt det han ville si, og han ville vise litt appreciation her. Og så sier han bare, we should check on the kid. Og det, du har jo samme tanke, så vi går bort og sjekker han da. How is your medicinal knowledge, Elvin? Medicinal knowledge? jeg har jo pluss 5 da. Wow! For jeg har jo wisdom, jeg har jo proficiency i medicine. How about you check out if he's still alive? I have a plus 5 medicinal knowledge. Oh! Han sier selvfølgelig ikke det, men... Nei, nei, nei. Det her, sånn der... masse popkulturreferanse fra en annen. Ja, nei, men jeg kan gjøre det. Nei, så sikkert. Ok, da er medicine check. Oi! Men den er ganske bra, er den ikke det? Sterkt. Ja. Oi, såpass. Det virker som om denne gutten her svever litt mellom liv og død. Og antageligvis trenger medisinsk hjelp eller helbreding for å overleve. Ok, det var det jeg sjekket, liksom. Jeg gjorde ikke noe med han når jeg gjorde det. Det var liksom bare... Nei, nå var det på en måte å se tilstanden sin. Ja. Men det er noe jeg kan gjøre med han for å liksom... Kan vi ha på noen spillslots igjen, da? Ja, hvis du har noen healing-spill... Nei, det var det jeg tenkte at... Eller potions, eller et eller annet. Han trenger en potion, liksom. Vent litt. Jul, sier du at vi kan gi en potion til en bevisstløs person? Hvordan det? Du åpner munnen, og så heller du ned. Men hva som skjer, det er vel... Jeg bare, vil en bevisstløs person da svelge det selv? Jeg kan prøve. Ja. Jeg har ikke tenkt å bruke potion min på Nei, han. Det er greit. Vi må prøve å finne en annen løsning her, men... Jeg har lyst til å plukke han opp og ta han med ned. Og så har jeg veldig lyst til at du skal sjekke dette loftet her. Med din enorme alve-perception. Ja, ok. Holder du med min passive perception til det, eller? Altså, hvis du er aktiv kikker, så... Hvis du er aktiv kikker, så må du rulle, ja. Perception er hvis du ikke aktivt ser etter noe, så er det bare du får sett likevel. Ja. Da var det ta perception? Ja. Åh, ja. Fuck yeah! Finne alt! Sykt. Wow! Sterkt. så
Så det virker som et rom som har vært forlatt lenge, og det er egentlig ikke så mye interessant, bortsett fra alt som er dekket igjen da. Jeg vil si at du skjønner at det nok har blitt lagd som en slags bunker for denne dæmonen med å stenge alle lyskilder. Virker som om den var, på en måte har prøvd å aktivt gjøre det mørkt der. Det er det eneste interessante der. Det er ikke noe igjen av verdi inni det rommet. Mesteparten av kassene og møbelene som står der er ganske ødelagt da. Ok, greit. Bortsett fra den stolen, og så har du den lille gutten en kniv der. Han hadde en kniv, ja. Ok. What? Kan jeg ta den kniven? Ja. Ja, da gjør jeg det. Har du en kniv? Greit. Knife, bare liksom. Ja. Ja. Eller ja. Du kan godt kalle det... Det er litt sånn heftig kniv. Du kan kalle det en dagger, da. Dagger, greit. Andre har jo laget noen figurer, så virker det som at det var den han brukte til å spikke, da, disse figurerne sine. Ja. Okay, but Shima, we're going to bring him down. I mean, what do you want to do? I'm not sure if Claudia should see this or if... Yeah, Claudia needs to see this. We need to... We need to talk to her and we need to be honest with her about everything, I think. This place is... there's no way that she can have been running this place without noticing all the shit that's been going on with all the kids. Like, there's absolutely no way. I'm not sure if she knew why it happened, but if she didn't, we have taken care of that problem now for her. That's a huge favor that we have done to her. I think she owes us, and I think I'm perfectly fine showing her this. Like, I don't know if she goes to the authorities, like... Yes, we killed the demon that was plaguing all the orphans. Like, I'm not sure if we'll get in trouble for that. What do you think? Yeah, okay, I agree. We can try. There is something happening in the room downstairs, though. There was some... Var det ikke noen barnegråt eller noe fra det rommet? Det var det. Det var mer enn barnegråt. Det har jeg hørt det. Jeg husker ikke helt hva som ble sagt der. Det var barnegråt, og så var det noen som sang eller et eller annet for barnet. Så det virket som det var noen andre der inne. Ok. Oh, shit. I don't know if we should check it out, but... ja. Kan vi gå ned igjen og så lytte ved det rommet før vi liksom går ned? Can you bring us down there? Can you bring us down there? Ja, jeg kan... Til og med det kan kun gjøre seg selv, men jeg kan gjøre sånn. Jeg aner ikke hvordan jeg... Åja, selvfølgelig kan jeg bare dra ned sånn, ja. Gjøtt. Ja, det er samme map, alt sammen her, da. Ja. Kan jeg liksom lytte til rommet igjen? Ja, gjør en perception check. Nei, perception, det var heftig. Perception, da. Dette blir ikke... Det blir ikke så bra, sikkert. Nei. Det er ikke først. Gråtinga virker som å stoppe, men du hører noen nydning fortsatt på innsida. Ok. Jeg forteller det til... det hører kanskje... Det hører sikkert Kynve også, da. Men jeg hørte ikke gråtinga i sted, så... Men, ja. Da var du jo på full fart på vei opp til meg, da. Så det var kanskje litt sånn... Du holdt kanskje litt an... Eller for å finne meg, så... Men jeg sier på en måte, okay, there was a kid crying in here, and now it's stopped, so, but I'm not sure if we should go in here. I mean, maybe talk to Claudia? I think we should go straight to Gloria. I don't know if it, like, sometimes babies cry and then they stop, and let's just hope that it's fine. Sometimes babies cry and then they stop. I've heard some kids do that. Let's go down then. Når vi kommer inn i disse trappa her, så kommer jeg til å foreslå at du går og sjekker rommet til han gravediggeren, mens jeg og Irina går og snakker med Claudia. Eller du kan... Har dere med dere han Felix nå? Ja, jeg bærer Felix. Ja, Felix er med. Ok, skal jeg gå og sjekke det, eller skal jeg være der jeg også, liksom? Ja, det er opp til deg. Siden jeg er the house doctor. Bare, do you want me to... Yeah, nei, bare bli med, egentlig. Jeg kommer til å avsløre at du ikke er house-doktoren uansett, holdt jeg på å si. Det er planen min, i hvert fall. Ok, greit.
Eller, ja, med mindre du synes det er en dårlig idé. Fordi jeg har tenkt å være ærlig. Jeg har tenkt å være ærlig med henne nå, liksom. Bare, vi er ikke ute etter å adoptere noen. Vi er eventyrere. Dette er Irina og Koljanovic. Og liksom, dette er situasjonen. Ja, ok. Det er greit. Jeg er down for that. Men jeg vet ikke om jeg skal sjekke rommet før vi går inn og forteller dette til henne. For jeg vil gjerne være der når du gjør det. Men, ja, da kan du sjekke det rommet etterpå foreslået. Hvordan går det med alle barna? Ja. Men vi vet jo ikke om vi kommer til det her, hvis vi ikke liksom... Det er jo fortsatt rommet her nede vi ikke har vært i. Ja, så, så på en måte, av det dere kan høre når det kommer en etappe, så virker det som det er mange barn som er fortsatt i en rom ved siden av den stua dere har vært i tidligere, da. Noen gråter, og noen prøver å trøste, og liksom litt forskjellige levende inne i rommet ved siden av. Mm. Ja, fordi når vi gikk i sted, så var det god stemning. Mm. Ja. Ok, da går jeg inn i rommet, og så... Mm. Og vi bare gjør noen greier, da. Kaste Minor Illusion og trykle fram to valper per barn. Og... Ja. Hva skal man ha minor lenger, da? To lekende valper per barn. Nei, det føles ikke som en minor illusion. Ok, men, så mange valper jeg kan trylle frem, som løper rundt og lar seg jage. Ja. Gjør en... Du tegner hver valp. Skal vi se. Vi kan gjøre en intelligence-check disse barna. De er så smarte, ja. Oh, ja, ikke jeg, nei. Okay. Nei, du tar ikke. Du. Nei, pju! Hva er DC-en din? Det var et godt spørsmål. Er det på Create the Sheet? Der du kaster spells. Det er under spells, ja. Okay. Null. Det kan ikke stemme. Null, det kan ikke spell være. Spell save DC, null, står det der. Men jeg har ikke... Ja, da, da har vi ikke fått... ja, nei, ja, for det står spellcasting ability none, og det stemmer jo ikke. Det skal være karisma. Ja, stemmer. Det er jo sånn da. That's weird. Men der vet du. Da er vi der. Sånn, ja. Gir du meg pluss igjen på attack også, når du er i gang, eller? Nei? Okay. Jeg fikk ikke gjort det med her. Litt ekstra... Ja, det var dumt. Ja, 13, det jeg så da. 13. Dumme okay, barn. Altså, selv med ganske mye minus i intelligence, så ruller jeg 16. De bare... De ser på huden han først, og så ser de bare du kommer inn med livløs barn. Bare... Åh, oh, fuck, jeg la ikke frem meg. Så bare løper de bak de større barna, som prøver liksom å altså, se imot deg, så bare... Get out! Helvete faen. Jeg går tilbake i gangen igjen. Det er du som bærer kidden. Ja, jeg tenkte ikke på det en gang. Jeg tenkte bare, dette går bra. Her skal vi roe gemyttene. Kom igjen med livløs barn. Ok, kommer tilbake til gangen. Jeg går inn der, tenker jeg. Ja, jeg bare, noen av barna begynner å løpe for utgangen der den bakveien. Sånn. Anna kjenner til Elvin at I fucked up. Irina! Yes, come in. We're in an interesting conversation right now. Yeah, okay. Yeah, awesome. Jeg kommer inn, og så sier til Irina, Irina, can you please go check on all the kids and try to calm them down as much as possible? They seem to be a bit riled up at the moment. We need to have some proper talk with Claudia here. Så hun ser deg komme inn med et livløst barn, og så prøver å gjøre sånn, prøver å få noen øyekontakt med deg for å skjønne hva er det som skjer. Jeg stirrer på det. Håper på et slags beroligende et eller annet gesture som gjør at hun skal føle seg trygg. Ok, men Elvin forteller henne da til liksom barna i livet. Men at han trenger hjelp fort. Ok, så bare... you guys. Ok, I'll clean up after you again. Så vi nå går ut og så prøver å rope på barna på andre siden. That's my girl, sier jeg, ja. Uten at hun kan høre meg. Så Claudia ser bare, what has happened to Felix? What have you done? Er det noe som jeg legger han fra meg? Altså, det er jo to ledige stoler du kan prøve å legge han på, eller så blir det på gulv, eller eventuelt bordet rett foran henne. Det er ikke noe... kan jeg gi han til Elvin? Ja. Ja, hvis han tar imot. Sure. Ja, jeg kan ta imot kidden, ja. Ja. Det var pluss 5 i medisin. Ok, Miss Claudia. I think we need to have a serious conversation.
Og så setter jeg meg ned. Hva skal du få ta det? For Claudia ser jo nå at vi på en måte har vært i en eller annen type kamp, og hørt alt greiene som skjedde. Den livløse Felixen. Det kom i blodig... Det glemte jeg å tenke på når du var inne hos barna, men du kommer jo inn masse blod overalt i kroppen med et livløst barn over deg, så det... Ja, fy faen. Du halte du, liksom. Jeg lærer man. Hvordan reagerer hun på en måte? Hvordan, liksom, ja, hva... Hun sa jo på en måte det, men nå sitter hun bare helt sånn med øynene hvitt åpne og venter på at du skal snakke. Ja. All cards on the table. We're not here looking to adopt a child. This guy is not our family doctor. He's a mighty cleric. And you didn't tell us absolutely everything going on here when we talked about things earlier, and I think we need to put all our cards on the table. Well, first of all, is Felix okay? He's floating between life really and death. Really fast, so... He's alive, but he needs help. Do you have anywhere we can put him down? Put him down. And not in the Hicks put him down way, but Elvin put him down way. But shouldn't he get some magical attention right away? What do you mean put him down? Put him down as putting him flat on the surface, not being held in arms. But if he's a cleric, can't he help him? Well, he could normally. If it wasn't for the fact that he just spent all his magical power taking care of the demon in your attic. Oh, nei. Ja, og så forteller, så du hopper Elvin inn da, og forteller om liksom hva som skjedde når han kom opp, og hele den seansen der, og hvordan vi liksom bare måtte ta hånd om denne demonen som gjorde de andre barna cursed, bla, bla, bla. For det er vel det som var greia, og så videre. Ja, det liker jeg egentlig. Ja, at Elvin, jeg forteller om hva som skjedde etter at vi gikk inn på kontoret, hva som skjedde da. Ja. Så drepte vi dem om den, ja. Claudia, we're all adults here. It's obvious that there's plenty of things going on in this orphanage. That's not necessarily a good thing. There's runes on the beds, there's children that obviously don't have the greatest of time, and I don't think that's down to your negligence. I don't think that's down to your negligence. I think you want the best for these kids, but there's obviously been something plaguing this place, and I don't know if you knew about this demon. I actually really care that much. I don't think you could have done anything about it, but we have. So, you're saying that all of those nasty wounds I've seen on the children lately, this is because of a demon? Yes, Elvin spør også bare, how has Felix been acting lately? I mean, what have you seen? Have you seen him being any different from the other kids? I mean, he doesn't seem to have any wounds. Faller han ikke det, ikke sant? Nei. Nei? He hasn't been here very long, but it's been the same strange way ever since we found him with his dead parents. Where did you find him? He was in the woods, and it is said that some hunters found him with his dead parents. It's a wonder that he escaped whatever killed him. And let me guess, what woods are you talking about? It is in the woods west of this town. Ja, ikke sant. I knew it. Ja, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig er det det. Jævla, han der, fikk jeg huske, Riktavio, eller hva faen det var. Hadde du galt på han, så hadde du ikke visst om det engang. Hæ? Ja, nei, ja.
And let me guess, your issues here with all the wounds and the depressed kids didn't start until after he arrived? When you mention it, it is true, yes. We didn't have this problem before Felix arrived. Okay. And I'm sorry I didn't tell you earlier, but I was really hoping that you would adopt some of the kids, and I didn't know how it would look if we saw that the children were full of these wounds. Yeah, again, I do not doubt that you have these kids' best intentions in mind. That was pretty much what we came here to figure out. That's a story for another day, but I am pretty convinced that you are up to just good things here for the kids. And I do also hope that you find some... takknemlighet. Gratitude for us helping you help them. Yes, I'm really grateful, but I'm afraid I don't have much to help you. This I would love to give you something. No. Claudia, we are not looking for material possession from you. It is pretty obvious that you need whatever you have to be able to feed and house these kids. Do not think about that. How about something way simpler? How about 4 beds for a couple of nights? Of course, if there's anything we have, it's a lot of beds, and some of them are empty. Sure. Kan jeg ta en... It's the least I can do. Ja. Kan Elvin gjøre en sjekk, eller gjøre, finne ut et eller annet liksom, på en måte om, som kan si meg noe om tida på denne kiden? Hvor, liksom, hvor i fare er han for å stryke med? Ja, han klarer seg. Jeg vil si du skal få lov til at jeg har en tidlig medicine check som var ganske bra. Og du, antageligvis vil du vært litt mer stresset enn det har vært nå, da. Men du forstår det som at det er ganske sånn kjipt. Si. Det snakker om minutter mer enn timer før det okay. Som kan gå galt. Så ikke sånn at han dør med en gang, men du skjønner at det er ganske dårlig tid på å finne en annen måte å hjelpe denne gutten på. Okay. Jeg skjønner det. Og jeg har jo selvfølgelig ikke en jævla spell igjen. Jeg velger å... bruke den health potionen på å prøve å hjelpe Felix. Ja. Ok. Så du holder den i hånda, tar og åpner bunnen, og så prøver du å dytte ned din health potion, som ser ut til å fungere. Så det virker som om... han har jo ikke noen utvendige sår, men du merker at på en måte... Han har hatt en alt for høy puls og veldig rask, pustet veldig fort, og du merker som om kroppen roer seg ned. Og bare en som var på innsiden ser ut til å ha roet seg ned. Og du får et inntrykk av at han nå i hvert fall er trygg. Om han ikke er bevisst, så virker det i hvert fall som om han kommer til å klare seg. Ok, bra. Ok, jeg formidler det til Claudia. Oh, thank you so much that you have done... more than I could have asked for. And again, if there's anything else I can help you with, I'll be sure to help you. We definitely need a safe space. As Shin will talk about, and we'll see what we can do. We have two other friends. I'm going to take the liberty of borrowing whatever kids to go try to find them and bring them here. Just so, yeah, you're aware. Thank you. And also, the provider of this place, a kid named Milvoy, he died earlier today, and I can't help but feel there's something strange about the way he died. Can you please check on him and see if there's anything unnatural about his death? And, yeah, of course, if there's anything else than natural causes, Elvin here will definitely figure it out. Oof. Okay. if there's any way you can help him, there's nothing I would love more, but the
There were some people from the church saying that there was nothing we could do, but if you could give it another look, it would be great. People from the church, og jeg skjønner jo at dette er de andre. Og hvis de skal komme tilbake hit, så blir det der... Ja, men nei, drit til det, drit til det. Nå alle kortene på bordet, nå gir vi faen. Hun skylder oss nå big time. Dette går bra. Ok, where do we put Felix? He needs a bed to rest in. You can put him in my bed. It's in the room north of here. Awesome. Elvin, would you go put him down and then go check out the... put him down in the Elvin way, not the Hicks way. And then go check out Milvoy's room and yeah, everything. Yeah. Da, jeg tenker jo at det er en god idé. Bra. Mens han gjør det, så vil jeg gå og sjekke hvordan det går med barna og Irina som har rådet ned, forhåpentligvis. Jeg tenker at for det skulle jeg til å si at vi kanskje sier til Claudia at liksom bare please go calm down the children and make sure they know that Felix is okay. Yes. Of course. Altså, mens du går inn på hosets soverom, så blir hun med Shinva inn i rommet siden. Jeg går bak, sånn at jeg ikke viser mine broderklær så mye. Bra. Så hun kommer inn først, og i det jeg kommer inn her, så ser dere at Irina allerede sitter og leker med barna. Det virker som om de har glemt alt av problemer i livet. Bra. Mens jeg har lagt ned han der kiden inn på rommet, kan jeg sjekke det rommet der også? Ja. Det kan du. Gjør en perception check. Jeg holder alltid på å si persuasion, men det... Ja, perception. Oi. Kan ikke rulle dårlig. Herregud, den er on fire da. Det er veldig rullet for. Oi, 20, ja, ok. Ja. Bra, så det du finner er en del bøker som på en måte ligger på pulten hos din. Det ser ut som om hun har prøvd å lese en del av det siste. Ene heter Toxic Parenting, The Hurtful Legacy of Corporal Punishment. Som handler en del om hvordan abusive practices måtte ødelegge for barna og ha negative effekter. Mm. Og så er det også en bok som heter Beyond the Morning Lord's Sight. Som handler om demoner og demon worshipping. Okay. Og du kunne hverken snakke abyssal eller infernal, kunne du? Nei. Da kan du gjøre en history check. Det er aldri bra. Oh, nei. Ja. Oi, nei. Så på en måte, du leser masse informasjon om disse demonene og hvordan folk tilbør dem og hva de kan gjøre. Du er ikke noe kjent med noen av den typen praksis, så ingenting virker som passer med noe av det du har sett i dag heller. Og så finner du i tillegg en necklace, eller en sånn kjede med sånn stor sånn gull locket på seg, hvor det er risset inn en sånn X på locket, som også ligger på pulten også. Kan jeg rappe den? Akkurat vel, du er alene i rommet. Ja, da... jeg vet ikke hvor smart det er, men jeg rapper med meg det i kjede. Det er en nekkelse, da. Ja, snakker du Celestial, forresten? Jeg husker ikke hva du... Jeg tror du ikke snakker noen av disse tingene du snakker noe sånn... Nei, ja, Elvis og Deep Speech og Common. Deep Speech var det du hadde, ja. Det virker som det er risset inn noe tekst på det, men det er ikke noe du forstår. I like den her, ikke sant? Okay. Jeg vil bare få tak i et barn som spør Claudia om å, jeg trenger at et barn løper og henter vennene våre. Kan du sende en til meg? Ja, så hun tar en av de litt eldre guttene som står der og sier at de kan, at skal gjøre det du sier, og så ber du de løpe og hente dem. Ja, hente vennene våre. En kjempestor, en bitte liten, antageligvis i shoppen til Jenny, som han sikkert vet hvor er. Hvis de ikke er der, så sjekk kirka.
Ta dem tilbake hit, og så vil jeg gå inn på kontoret til Claudia og snakke med henne hvis hun har lyst til det, frem til de kommer. Ja, og jeg vil jo selvfølgelig da gå inn på Sperrumetan-duden, da. Mm. Ja. Nice. Vi kan ta det først, og så tar vi disse barna etterpå, da. Ja, så du kommer jo inn på dette rommet, og du ser jo... husker du hvordan dere tildekte han? Dere gjorde noen greier før dere gikk derfra? Vi bare la han... Så vidt jeg vet, så var det Hyks bare gjorde en sånn check for å se hvor godt hun kunne skjule eller ikke. Ja, så var det egentlig bare legget. Så han rullet inn i sånn, ja. Rullet han inn. Ja. Og da fikk vi nok til at liksom, ja. Irina kunne gå inn der og ikke fatte noen mistanke. Ja. Men han liksom svøpt inn i sengetøy, ja. Eller jeg mener, husker det, liksom, det dekket han rundt med ting sånn at ikke det skulle se noe ekstra stå da. Men du kommer inn, altså... ser du han livløs, bortsett fra det, så har han ingen tydelige sår på kroppen. Så han ligger der bare helt, han ligger der bare livløs. Okay. Skal jeg gjøre noe sjekk eller noe der inne? Ja, så du kan gå inn og gjøre en medicine-check. Medicine-check, ok. Det kommer litt an på hva du ser etter da. Okay. Så, ja, nå gjorde jeg en medicine-check for å sjekke han duden, for at jeg lurer på om... For å finne til hva som er... Jeg vet jo hva som har skjedd, men, fordi det har jo de fortalt fra før, men, og jeg skjønner jo at det er han, men ja. Jeg vil jo mer sjekke på en måte om jeg kan liksom skjule dette her, eller liksom... Jeg vil jo ikke at Claudia skal vite at han faktisk ble drept av X. Ja, ikke sant? Så du på en måte tar av det her, og så ser du jo veldig tydelig at, at han er død da han blir strupet. Virker som utenom det så er han helt fin. Han har ingen sår på kroppen eller alt er liksom helt greit, men det er bare at han er sliced, så måtte hva enn de beskrev med at han var liksom skadet fra før, det er ikke lett for deg å se nå. Du ser bare at han er kuttet over halsen. Altså jeg finner ikke ut at det var en, om han var besatt av noe eller sånne ting, alle der. Nei. Ikke sant? Ja. De fleste, og det har du merket på de andre barna, de fleste barna hadde jo en del sår og sånn når du var der tidligere. Alle de sårene er helt borte nå. Det ser jeg heller ikke noe på han. Greit. Hvor som han ligger der. Det du skjønner... Hva skal du si? Okay, ja, sorry. Nei, snakk ferdig, du. Ja. Så på en måte, nå har jo ikke du noen healing-spill, men typisk så kunne du prøve å heale sånn at det i hvert fall så ut til å gå igjen, eller du kunne gjort noen sånne ting da. Bare med en medicine check så kan du jo på en måte bandasjere det eller sånne ting, men det vil jo fortsatt være et sår der da, hvis du har lyst til å gjøre noe. Men skjønte jeg det riktig at du forklarte at du er en... At det var en sammenheng mellom de sårene han hadde og de barna hadde, at det var samme type skader, eller noe lignende. Ja, riktig. Stemmer. Og barna sine skader er nå borte. Ja. Riktig. Men jeg ser jo ikke noe på han her heller, da. Så, nei, jeg er bare sånn ut av spillet, så han hadde vært good nå, hadde ikke vært for at han er død. Hadde jeg drept ham? Kanskje. I mean, we will never know! Vil ikke det. I wonder why. Nå vet jeg at Elvin skulle til å si jeg sjekker resten av rommet, men jeg hadde minnet han på det at han fyren mottok nettopp masse penger som han ga til barnehjemmet, som han må ha fått for et eller annet sted. Og hvis vi kunne finne ut et eller annet om det, så hadde det vært kult. Ja, for det er jo planen min å prøve å finne ut noe, om jeg liksom kan... Disse beina, kanskje Elvin i hvert fall får noe bedre checks enn det Mathilda fikk i det rommet her. Ja. Du kan gjøre en investigation check. Det er altså sånn dritt for meg. Ja, ok. Så du også på en måte prøver å grave rett i rommet og prøver å kikke litt rundt forbi, men du finner ikke egentlig noe interessant der. Det er masse shit og greier, og du finner noen penger som det ligger en... 5 gullmynter på i en av skuffene ved siden av der han ligger da, men jeg finner ikke noe mer interessant. Jeg lar de gullmyntene ligge. Kan jeg sjekke de andre rommene som er der, hva nå enn det er, før jeg går tilbake til de, bare i hvert fall ta en kikk for å finne ut hva dette er for noe, det andre som er mørkt her. Ja, sånn er det, de andre rommene der, ja. Ja. Så det er jo noe, de barna der ute vil jo se det mens du driver og går frem og tilbake, men hun Claudia er jo med skyndvei i et annet rom da. Så du kan bare gå inn og kikke i de forskjellige rommene. Så du går først i rommet på andre siden. Ja, ser ut som et
enkelt kjøkken. Og det virker jo ikke som det er så mye mat i hyllene lenger. Det virker som det meste er på, en måte, på bordene og klart til å bli tilbredt. Mm-hmm. Mens de fleste hyllene ser ganske tomme ut da. Og så går du tilbake igjen på andre siden her. Det er jo den gamle måten å vise rumpa. Nei, det er ikke sånn. Men... sånn. Ja, riktig. Så du kommer inn i det rommet, og det ser jo da ut som et soverom. Det er også på samme måte som mange av de andre rommene. Det virker ikke så mye spennende heller. Det virker som et litt sånn større og finere soverom enn mye annet da. Men, litt sånn samme type som han Milvois, bare mye renere. Ja. Merker jeg noe å være der, eller må jeg gjøre en perception der også? Du kan gjøre en perception check og lete litt rundt for å se hva du finner. Okay. Oi, shit, damn! Oi! Oi. Var det dobbelt nett 20? Ja, det er det. Ja, det der er jo helt sykt! Altså, perception til Elvin er helt on point, ass. Altså. Det er... Always vigilant. Ok. Ja, så... det virker som om dette rommet her er egentlig ganske ubrukt. Og det ligger egentlig ikke noe særlig i dette rommet. Så du begynner å grave litt rundt forbi og holder på å gi opp, for du finner ingenting. Og til slutt så i en av skuffene så finner du en lapp som ligger der. Som du tar ut. Hvor det står på en måte... det ser ut som en slags betaling på 50 gull på en gravkiste. Eller en... hva heter det på norsk? Kiste man ligger i når man er død. Kiste. En kiste. ikke en skattekiste, men En koffin, liksom. En koffin, ja. Ja, ok, greit. Det står ikke noen navn, selvfølgelig. Det bare står betaling for det. Nei. Ok. Ikke en slags bokført transaksjon. Ja. Noe sånn regnskap. Så. Jeg vet ikke hvem som har eid dette rommet eller noen ting, heller, ikke sant? Eller hvem som har vært her. Nei, det er helt tomt. Bare ubrukt. Ja, greit. Mm. Ja, det var flott. Da... deilig. Da vil jeg jo sjekke det siste rommet der også. Ja, da må du gjennom... nei, det må du for så vidt ikke. Du kan gå gjennom her, ja. Litt om du måtte innom skynden av det, men det må du ikke. Så du... jeg pleier jo tilbake til rommet... ja. Ja, ikke sant? Så du må først innom der, og så kan du gå innom det siste rommet. Så du, da går du først innom det soverommet til hun, Claudia, og så... det ligger jo Felix fortsatt i senga. Slapp av. Og så går du inn her, som ser ut som et... bad. Vaskerom, eller bad, vaskerom, liksom. Ja. Og vi trenger ikke bruke så mye tid på det. Det virker ikke som det er så mye spennende. Skal vi se? Nei. Nei. Så det er ikke noe annet spennende inne i rommet. Greit. Ok. Da vil jeg selvfølgelig... jeg fikk jo ikke gjort noe med han der... kiden. Hva heter han? Milvoy? Ja. Ja. Så jeg tenker at jeg går tilbake, og så forteller jeg liksom bare... da må jeg sikkert persuade eller noe til å gå ut til helvete, vet du. Men jeg må bare prøve å fortelle, da. At det ikke har skjedd noe unaturlig, og at vi må få han gravlagt så fort som mulig. Det er det jeg ønsker å fortelle. Men, jeg kan godt roleplay noe hvis du trenger, men... Fordi når jeg merker at du skal begynne å gå i detaljer med Claudia om dette her, så kommer jeg til å gi deg et blikk som tilsier at vi sparer det. La oss snakke med resten av gruppa. For jeg vet ikke hva du har funnet ut, men ja. Så før han egentlig sier noe, han bare skal liksom begynne å fortelle det, så sier du vi henter gruppa før vi snakker, eller lar du han fortelle at han døde naturlig først? Også? Ja, eller han kan jo bare la være, eller bare fortelle likevel, alt jeg får si. Men jeg signaliserer at... liksom... kanskje du fant masse spennende mens vi har sittet her og snakket, og det gleder jeg meg til å snakke med de andre om før vi snakker med noen andre om det. Ja. Ok. I mellomtiden så vil jeg... sorry. Nei, jeg prøver jo da bare selvfølgelig å... eller jeg merker jo det Shinva prøver å hinte til her. Og
sier da ingenting, men ja, jeg vet ikke om... So you found nothing now? I didn't find anything special about his death, no. It seems like he died of... I don't know. We'll talk it over with our esteemed colleagues, and we'll hopefully be able to give you something more. We'll see. Who knows? I mellomtida så har jeg hatt lyst til å snakke med Claudia om... Jeg har egentlig bare... Han kommer liksom. Ja, bare to ting, mens vi har bare sittet der. Det er bare noen enkle ting. Bare, den ene er at... I hope we're kind of both in agreement that there's no need to, like, alert any authorities or anything about towards what's being going on or went on today. Mm-hmm. Jeg må nesten ta det der. So why don't you want authority? Is there a problem? We are pretty newly arrived here, and unfortunately, some group members have had issues integrating properly with the culture, so have gotten some negative feedback, and we would like to of course not have that happen and given the wrong impression about us. And we have obviously learned. We have and we are following all the cultural norms, but we would like to just not draw any unnecessary attention towards ourselves, and you might imagine that it might look bad to have a huge fight in the attic of an orphanage, in the same way as it might look bad to having had the demon terrorizing the kids in the orphanage. Nice. Du skal slippe å rulle persuasion og bare... Ah, I see. Yes, of course. On our travels here, we passed a windmill outside of Alaki. There were where we heard are made some pies by some old ladies. Do you know about them? Yes, they provide pies to Valaki, and a lot of people seem really into them. I haven't afforded to try them myself or any of the kids, but they seem popular. Okay, so yeah. That's it. You don't know anything more about them. Whispers being told about those delicious pies, how they make them. I only understood that some people go really far to get them, but no, nothing more than that. Okay. Ja, og så sitter vi og løsprater om egentlig ting. Ok, og så kom det inn og fortalte om disse greiene, og skyndte meg på å stoppe det, og så skulle jeg vente på de andre. Ja. I mellomtiden, jeg vet ikke om vi trenger rollespill, hvem mindre dere har lyst til å gjøre noe på veien, så har det bare en liten gutt som sier at jeg skal komme til barnehjemmet. Hadde jeg lyst til, på en måte, tror dere at jeg vil gjøre noe mer på veien, eller skal vi bare si at dere blir kontaktet, så kommer... Nei, jeg tror vi egentlig bare joiner de. Ja. Enig. Ok. Så i det dere på en måte har blitt stoppet, dere skulle bare vente sammen med Claudia, skal jeg ikke vente til de kommer og de andre, eller dere også, ja. Da sitter dere inne, småprater litt, og så kommer omsider endelig kirkefolket inn. Ja! Ja! Hello! Morning, Lord, be with you. Ja, nei. Hvor er Claudia, forresten? Nei, jeg sitter på stolen sin, egentlig. Jeg er på kontoret ja, okay. med dere. Litt i visen. Først så skjønner dere at det er deres venner som kommer, og hun bare ser at disse kirkefolkene kommer tilbake igjen. Så bare... These are the people from the church. Welcome. Are you coming to take Milvoy to the cemetery? Yes. Oh my god, Batilda, stop it. Hicks, stop. No, they're not. Just we'll go talk. There are party members. We're going to go have a talk. You hang out here with Irina. You talk about whatever you would like. We need to go share some information. Okay. Nice to meet you. Tenkt å spørre deg noe mer spørsmål i det, Irina. Jeg foreslår vi går på loftet, liksom, men hvis det er for rart for dere, så... Hvorfor skal vi? Vise hull i taket og diverse, eller sånt. Look at our, the signs of our epic battle. Okay, we got some stuff to fill you in on. Why don't you come with us to the attic? Ja, for du ser at vi har skadet alt mulig, og så, ja. Så har vi lyst til å ta med hele egen til,
til loftet. Litt opp. Mm. Og så egentlig... Hører, bare sånn, by the way, når vi går oppover der, Bathilda går sist, hører hun noe fra døra på det rommet? Nei, nå virker det som det er helt stille. Ingen hører okay. noe fra rommet. Nei, da bare følger vi etter. Ja. Ja. Når vi først kommer opp hit, så peker jeg på hullet i taket, og så, Elvin, why don't you fill them in? Og så kan han få lov til å gjøre det, alt jeg på å si. Så kan du velge om du vil gjøre det in-character, eller bare jeg forteller om det. Jeg forteller alt, ja. Ja. Ja, jeg forteller vel bare alt om hva som har skjedd. Ja, dere har jo fått det med dere, så dere trenger ikke å ta det på nytt. Ja, så lenge ikke du holder tilbake noen informasjon, så bare si at nå har alle sagt mye informasjon. Nei, jeg holder ikke tilbake noen informasjon. Jeg bare forteller nøyaktig hva som skjedde. Men han vil gjerne avslutte litt med å si bare... this was a fight we were very lucky to survive, so... I have to say that we... I don't think we should split up unless it's absolutely necessary, because I mean, me and Shinva barely survived this, and yeah, det er vel det han sier. Yes, of course. I mean, that's crazy. We never assumed something like this would happen here. We should definitely be more careful and together in the future. More vigilant. So how many demons did you kill at the magic store? None, actually. But we did meet a very nice lady who told us some wonderful tales about sunken cities and cool potions that we can get for free if we just check in on her sister. I suggest we do that later on, of course. Yes. Yeah. Men er det det dere sier, liksom, eller fyller dere oss inn med mer detaljer? Ja, eller er det ja, det, liksom? Ja, ok. Ja. Ja. Fordi, well, we definitely need some rest, and we should try and see what we can figure out what will happen here, and how we're gonna go along. Ja, jeg tror jeg nok reagerer litt sånn med liksom vantro nærmest når jeg hører om den der nye undervannsbyen. For at nå har vi, jeg føler at vi har så mye som vi liksom prøver å holde ved like allerede. Og det at liksom ta på seg mer ting vil liksom bare være ikke noe at Shuna vurderte noe særlig. Men det er noe vi må nysgjerrig på, høre mer om det. Men senere, alt jeg på å si. Jeg vet ikke, hun klarer ikke helt å behandle det i hodet sitt nå. Ja, altså, vi nevner jo også det med at hun sa sånn at hei, dere må være veldig forsiktige, og at det er vanskelig å dra dit og sånne ting, og at vi også, og så nevner vel Bathilda det at det var sånn her, vi har på en måte ikke lovt henne noen ting, men nevner også at Hyx liksom tok henne i hånda og tradet en potion med henne. Ja, hvordan potion er? Beard potion. Jeg sier ikke noe om, hva slags potion. Jeg sier bare... Okay. Okay. Nei, bare... Ja. Det finner ikke inn det, Okay, so magic lady gave you a potion in the trade that we would do some quest for her. Okay, yeah, maybe. Say maybe later. Let's bring it up later. Kan du si noe mer nå, eller? Ja, jeg hadde tenkt å... Okay, so after all this demon business has been taken care of here, we have been talking to Claudia, and since we don't have anywhere to stay, we are now able to stay here, all four of us. We can rest up and whatever, we can plan our stuff, we can figure out where to go instead of hanging out in the streets. I still think it's worthwhile to get back into the good graces of the tavern, but I think we don't need to rush that at the moment, but... Okay, the reason we came to this orphanage in the first place was to check on these kids to see if they have it well and stuff and if they needed to be rescued. And there was talk about witches. Have you guys noticed anything about that? I don't think so. Well, Elvin, it was a demon, but I haven't seen a witch. Yeah. Claudia. Men poenget at det Elvin gjør nå at liksom han tar fra den necklaceen og så viser han fram den, og spesielt til Hyx da, og liksom lurer på om Hyx bare... Do you know what this is? kan jeg vete noe om det... Does this tell you anything? Da gjør jeg en Arcana check.
med en av hyks. Du sa nat 20 nå, kom igjen. Dobbel nat 20, det er som jeg spiller. Elvin style. Men det jeg har lyst til å gjøre på det jul er jo at jeg kan jo bruke, for det er jo ganske sent nå, ikke sant? Ja, ja. Jeg har lyst til å rolle med Advantage, men den Tides of Chaos-greia mi. Ja, ja, er det på ability check så? Er det ikke det? Jo, det står det. On one attack roll, ability check or saving throw. Åh, oh, nice. Oi, oi, oi. Kan jeg gjøre en på en long rest? Ja, nice. Perfekt. Really nice. Oh my god. Og da var det, hva var det du sa, Arcana? Ja. Man likes. Oh! Ja, 17 er bra da. Så du det? Det er veldig bra. For å se. Nei, nei, nei. Så, du har sett samme type sånn skjed, eller samme type items før da, så du kjenner igjen greier, og sammen med hele historien så skjønner du litt hva det dreier seg om. Snakker du Celestial eller Infernal, du? Nei, jeg preker. Preker? Hva preker du? Jeg preker. Hva preker du, Hyks? Preker han til sånn Celestial her? Nei, jeg er til noe Celestial her. Men jeg har... hvor i huls er det fine språket min igjen da? Er det på bio? På venstre siden. Hvis ikke du har Celestial eller Infernal, så hjelper det ikke så mye. Nei, men jeg tror jeg har... jeg tror ikke jeg har det. Jeg tror jeg har... Ok. Ja. Oi, hva hell? Jeg snakker elven, det visste jeg ikke. Oh. Jeg snakket med elven i 10 episoder. Hei! Snakker common, gjør vi ikke det da? Nei, det er common, draconic og deep speech spiller, snakker jeg. Ok, ja, så jeg faktisk blir akkurat her da. Language. Nei, så... dette er sånn type item som blir brukt for, som en slags sånn hjem til dæmoner. Så typisk så blir det lagd i sånne ritualer for å tilkalle dæmoner til en verden, på et annet plane. Ja. Og så tar det over ja, levende skapninger i nærheten av necklace. Så det er på en måte et sånt sted, og det er også et sted de kan gå tilbake igjen til. Hvis de blir trua, så kan de gå tilbake igjen til samme necklace. Og så prøve å ta over nye hosts, da. Så det er sånn type sånn hjem på dæmonen. Det var skummel, ass. Ok, ja. Så da har akkurat Elvin visst meg det nå. Ja. Kan det være, where in peep did you find that? Well, this was lying on the... nattbordstable til Tiktoria. Yeah, okay. So yes, there are something really fishy about this woman. Oh, well, yes, it's definitely. I mean, there was also a book there about some... Hva var det igjen? Ja, den demon-gra. Yeah. Jeg forteller det, som du befaller worshiping. Beyond the Morning Lord's Sight. So, yeah. Okay. Kan jeg bare brødrister litt grann, at altså jeg vil jo regne med at Elwin husker det, men det er bare fordi jeg har skrevet den igjen, er jo at Felix nevnte jo at om den entityen, så er det sånn, it's been in me since I killed my parents a month ago. I found a locket, and he came, and he became my friend. Oh, shit. Og så spør Elvin da, kan jeg se denne locketen? Og Felix sier, den er ikke her. Ah, ja, for faen. Ja. Stemmer det, for jeg pratet om det. Ja. Bare stemmer. To refresh your memory. Ja, stemmer. Ja, for det var jo ikke hennes locket til Venus, nei. Ja, altså, det kan jo fortsatt være det, men ja. Vi vet jo ikke... Nei, men... ok. Men, kan jeg bare sånn... Alt vi snakker om nå, snakker vi om in-game, holdt jeg på å si? Nei, jeg er ganske forvirret nå over hva som Hux har fortalt oss om det kjede, for eksempel. Nei, men nå sa jo brødrister, så det var... Hux har fortalt at hun kjenner det som, igjen liksom, som et home for demons og sånt, så det, det vet vi. Åja, hun har fortalt oss det. Ja. Ja, det fortalte jo... Så jeg regner med at du forteller det, for jeg spørte jo Hux om hva det er, og Hux... Ja, og så sa hun bare, hvor fant du det hen? Og så...
Ja, altså, men, ja, så fortalte jeg hva jeg fant det, og så sa vi liksom at jeg var det brødrister med en dama, og så var det brødrister fordi hun refreshet meg, og da kom det. Ja, og det var det som var poenget, liksom, for jeg har ikke skjønt hva som er fishy med den dama før Hyks har fortalt at det et demonskjede. Men ja, ok, men hvis alt er, ja, ok. Ja, for det, jeg trodde jo at det var hennes kjede, men det er jo selvfølgelig nå når du sier det, så Elvin husker jo selvfølgelig det, men Lars husker om ikke, så... Ja. Men jeg tenkte sånn sett at det gir jo mening da med Hyks sin forklaring, at du kanskje, at du kanskje husker det da. At det liksom, når du fant det i rommet til Claudia, så det på... Ja, ja, jeg synes ikke det var det særlig brødryster en gang, jeg. Synes det, er, det, bare... det er et smykke, liksom. Mens nå, så når Hyks er sånn, oh, it's a home for demons, så kan det være sånn, oh shit, han der kiden nevnte jo at han fant det. Det var en locket, ja. Hyks, do you think it's safe? No. Like, not to put on, but like... No, okay, can you destroy it? I only know what it is. I don't have the powers or the knowledge on how to destroy this. The only... I think maybe the one person knowing how to handle these kind of things in this city might be Jenna. But... Do you think it's safe for us to, like, stay here the night with this locket in the same place? Yeah, no, I'm not that worried. I'm not that worried about the locket. What I'm not understanding is why it was in Claudia's room. That's what I'm nervous about, kind of. Like, because if we stay here, she will notice that the locket is gone. Yes. So, ja, Elvin hadde planer med å putte den tilbake, men dette var akkurat det jeg håpet på, at vi skulle fått vist det til Hyks, til Hyks da, for å liksom finne ut av dette her, og så få putte det tilbake. For liksom, så det var jo liksom... planen nå, og få til det. Så noe må avlede denne. At det planen, ja. Ja. And I am also suspicious that you found the book beside it. Yeah, but just... Because like... Gjør det meg litt usikker. Because I'm just thinking what our options are. And normally I would suggest that we just confront her about it, all four of us, and just fuck her up if she tries anything. The issue is, me and Elvin is not in that much shape to fuck anybody up at the moment. So, I would like to have a bit of a rest first, but, yeah. Hvis du kunne fått deg en short rest og fått litt hit-dice tilbake. Ja, bare en short rest. Kan vi si at vi har en short rest på loftet her nå mens vi snakker sammen? Vi snakker som en time, vel? Det kan ha påbegynt en short rest, så det må ta liksom resten av de 40 minutter. Ja, ok. Deal. But how do you... if we choose to rest there for the night and replace the locket and everything, how do you explain me killing the grave digger? We don't need to. Just fuck that. She owes us big time. She will get the answers she deserves to get. But she's a possible... she might be a demon... sorcerer woman, and she would just accept me for killing her. If she knew that you had killed him, she would already have messed with you. Yeah, but she knows that I'm not from the church anymore. Yeah, so what? That doesn't mean that you killed him. No, but why? That's true. Yeah, I've already admitted to her that me and Irina wasn't here to adopt anyone, that was just a cover. I've told her that we were here to look into other stuff. You Isn't are it a traveling? Little suspicious how easy she took it? I mean, I was reacting to, like, when you were like, oh, Batilda, you're not from the church. She was just like, oh, okay. Have you actually explained to her that we are looking for the missing bones? Maybe she's the one looking for the missing bones to create even more demonic shit. Jeg kan catche det på hele samtalen jeg hadde med Claudia og alt det på å si, hvor jeg liksom da... Jeg fortalte ikke noe om hvorfor nøyaktig vi var der i utgangspunktet, men at vi ikke var der for å adoptere folk, og at dere to ikke var for kirken, dere er med oss, og det hadde noe med det å gjøre. Hele min idé nå er at Claudia bare sits down and shut up, fordi vi har drept en demon som terroriserte barnet med hennes, og... Ja. Men, I think that's a bit naive. Ja, fordi denne locketen må jo mest sannsynlig denne kiden ha kommet fra, så det må ikke være hunden som nødvendigvis har, men hun har jo tydeligvis noen kjennskap til det, hvis hun leser disse bøkene. Så, for jeg også trodde da at den kiden fant den locketen og var ond, men det at Claudia hadde locketen og drev å lese de bøkene, gjør meg ganske usikker. Men er det en god idé å legge den tilbake, tror du? Er det ikke liksom...
Jeg vet ikke hva som er verst av å legge den tilbake, eller at hun vet at vi har tatt den. Ja, nei, det er nettopp det. And I don't know if I feel safe long resting in this house tonight, but... But I'm not sure where to go, though. We can always rest in the glorious warm arms of the mother- Morning Lord. Yes, I actually agree on that. That's, that was my... Father, whatever okay, his name was, will I always like welcome Lucian? Us. Lucian? Lucian, okay. Yeah. Yeah, I like but that my, one. My Sorry. Opinion is that we put the locket back and we get Milvoy. We assure Claudia that we will go and put him to rest and everything. I mean, we should do that fast and try and stay in the church. Yeah. I agree. Er det noen som er imot? Yeah, I like the idea of resting in the church. I don't like the idea of giving the locket back. I don't see why we would do that. No, I think I actually kind of agree with Shinwa on this one. If anything, us having this locket now kind of gives us some leverage, I would think. But fuck the fucking kids, though. What do we do with the fucking kids? We're like, if this woman is evil demon sorceress... When did you like, start caring so much about the kids? I don't! I mean... Irina does. You are warming up. Irina does. I think, in general, I recognize fatigue when I see it. And Shinwa and Elwyn, you guys have been through quite an ordeal today. I think before we discuss anything any further, we should all just take refuge in the church. Chillax. We can't wait until figuring out if we bring the locket or not until after we left. I say let's do it. Okay, let's bring it. Let's take Bilboy and lead to the fucking church. It can't be any worse than anything we've already done today, so I mean... Yeah, strik fucking, han sa ikke det. Jeg vil ta en detect magic hjul for å sjekke om jeg kan finne ut om det faktisk er noe aktivitet i den locketen eller ikke, fordi jeg er livredd, fordi det som jeg prøver å liksom bare hello, we are not sure if it's a demon inside here and it will good point. Try to get out. So how about this? With us keeping it, I don't wanna make a Batilda, the strong, crazy woman, demon as well. So vet du om denne demonen er redd for liksom sola og daglig, siden man prøvde å gjøre det mørkt der oppe? Altså, vi vet jo at man svarte til radiant damage. Ja, og så vet du at han gjorde det mørkt der oppe, så på en måte karakteren deres vet det samme som dere vet. Ja, fordi oppe, da, ja. Det Batilda svarer til det Hyx nevnte er sånn her, good point, Hyx, we don't know if there's still any problem here. How about this? Hyx, you do your magic thing to see if the locket is bad. If it's all good to go, we bring it. If you get any sort of ick at all, we hide it. We don't bring it with us, we don't put it back, but we hide it somewhere else, so that we can come back to it later. And then we go rest in the church. Okay. Does that sound like a good plan? Yeah, but we need to bring Milvoy. Yes, I mean, that's obvious. That's the question is more but how if we bring do the we locker bring or not. Milvoy now, as we're not from the church anymore. I mean, I we am from the church. That's not... That's not... Can someone just remind me why it's so important to bring Milvoy as quickly as possible? What's the deal with that? So that she doesn't discover the truth that we killed him. She won't discover the truth. Yeah, she might. She mentioned to you guys that she was skeptic about what had happened to him. When did she do that? When you sent Elwyn into undersøke ham. In the weren't you half across the city at the time? Yeah, but you guys told me. Yeah, but that wasn't what she said though. No, yeah. Jo, det var det. We hear what she wants. Okay. Yeah. Men jeg tar i hvert fall detect magic, Jul. Du tar detect magic, hva da? Så ta og gjør en Arcana-check med advantage i tillegg en til, da.
Bare for å se hva du skjønner eventuelt. Kom igjen, Lise. Og med, med advantage, ja. Med advantage. Oh, fuck yeah. Nice. Og så... nice, nice. Er det når du brukte den advantageen at jeg kan få deg til å rulle sånne ekstra ting? Eller ja. Er det en annen ting? Ja. Jeg har nei, lyst til at du skal gjøre... Okay. Jeg har lyst til at du skal gjøre det i tillegg. Wild Magic funker table. Det, ja? Er det den tabellen? Okay. Ja, det er den tabellen. Jeg skal finne min pair sammen på. Det her har ikke vi gjort før, jenter og gutter. Oi, hva er dette for noe? Dette er det er, når jeg bruker den advantage-greia, så har jeg en tabell fra 1 til 100. Oi, shit. Som gjør, for det er jo kaotisk, jeg vet du. Ja, selvfølgelig. Ja. Så når jeg får advantage, eller? Så kan det også være litt kaos rundt knyttet til det. Oi, shit. Ja, ikke sant? Så, jeg har en tabell som ser sånn ut, oi. Ja, ja, du, kan, ja. Du skal bare rulle en D100, egentlig. Ja. Wow. Ja. Okay. Oh, en percentile dice. Nå blir jeg nervøs her, altså. Ja, dette kan gå bra. Ja, det kan jo gå alle veier, det her. Det, jeg vet ikke hva sånn? Det her resultatet er. 69! Nei! Hexini er fin! Ja, vi får se. Hex leveler opp. Ok, da skal jeg ikke bli bedre. Du kan lese opp det, gøy. Ok. Each creature within 30 feet of you becomes invisible for the next minute. The invisibility ends on a creature when it attacks or casts a spell. Ok, så i det du skal kikke etter magien, så ser du bare masse magi fra locketen, og så ser du rundt deg, så er alle andre borte. Og for det andre, så er de andre borte, bortsett fra Hyksta, som står igjen i... Ja, for det er ingen som ser hverandre heller, nei. Okay. Bare meg. Nei, alle er jo invisible, bortsett fra... Oh my god! Så plutselig forsvinner alle. Og det er forsvinner selv, da, holdt det på å si. Men Hyks detekter masse magic fra den... Ja, ja, og du bare ser magi overalt rundt deg. Bare, what? Jeg holdt på å si, jeg tror... Jeg ville tro at, at vi andre også på en måte merker det. Eller skjønner at det er liksom... Oi, vi ble invisible i det hun skulle investigate den. Ja, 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 altså det... Dette er jo første gang det skjedde en sånn side-effekt av magien sin. Men det skjedde jo samtidig som å kaste den magien, altså det er jo klart. Så det, du merker at det er mye... Du kan merke skolen av magi, da, så det er jo illusion-spill rundt deg. Ja. Og på locketen så er det necromancer-spill, og med en 20 så... så vet du at dette er en sånn type locket som så lenge den finnes, så vil på en måte dæmonen også som er knyttet til den finnes. Men... Men på en måte, det tar tid å bygge opp igjen kreftene til en dæmon. Han må suge da, livskreftene på alle rundt seg før han på en måte eventuelt kunne tatt den samme type form igjen da. Men, ja, ok, så jeg men, skjønner det, at det ikke er noe farlig å drive og ha med seg den, i hvert fall den første tiden. Sånn umiddelbart, ja. Men vet du om han ødelegges? Vi snakker om dager. Dager før det vil merke noe selv, da, og type, kanskje lenger det før det vil bli en ordentlig dæmon igjen. Men og det er ikke... det kreves på en måte ganske sånn... du må ha en type... du kan ikke bare ødelegge det, men du må kaste en greater restoration for å på en måte få vekk den onde magien i necklaceen for at det skal bli borte. Hvor mange flere level trenger Elvin til det? Jeg har bare lesser restoration forløpig, så... Kanskje vi leveler? Det visste vi jo også let's, litt. Let's go fight, so we can level. Men. Det har jo blitt nevnt før også. Nå har vi jo veldig mange bevis på at den dæmonen... For det vi vet, som Hyks detektet sist, er jo at den dæmonen som possessa Milvoy var jo sånn, oh shit, den klarer vi ikke å defeate. Der hvor vi er nå. Og nå vet vi jo at det er samme dæmonen. Mest sannsynlig, som var i Felix også, siden han ikke har de sårene lenger. Ja, så vi vet at det er ganske far down the line. ja. Gjør dere usynlige folk nå, eller bare venter? Nei, vi bare reagerer på what the fuck happened. Jeg freaker litt ut at jeg blir liksom, at folk blir usynlige og bare sånn, what the fuck happened? Men jeg skjønner at det er noe som kommer fra meg, eller Jul? Jeg har lyst til å si at du ikke er kjent med, altså... Nei, kanskje ikke helt ennå. ...lever sidemagi. Eller på en måte, dette er første gang det skjer noe mer enn det du prøver å gjøre av magien din. Så, så du på en måte kjenner... Du kjente en sånn ukontrollerbar kraft i det du kastet spillen. Så du merker noe annerledes. Men du er ikke kjent med det at det plutselig skjer
side effects av magien din. What just happened, Hicks? Are you guys still here? Yes. Yes. Oh, that's right. You guys are not used to this. Remarkable. Jeg blir sikkert mer sånn. Jeg forteller dere da, hva som jeg vet, at det er vanskelig å få ødelagt den, men at det er trygt å ta den med seg nå, men at vi burde enten finne noen som kan ødelegge den, eller kvitte oss med den her, eller gjemme den et eller annet sted. Okay, way, far away. Yeah, I got two suggestions. One, we bring it to Jenny. Or two, we dig a hole, put it in, cover it, cross our fingers. I think in any case we should probably just check with Jenny anyways. She's a delightful old woman and she has lots of knowledge. Yes. And yeah, and everyone in the city can be trusted to know everything, so that shouldn't be an issue at all. Yeah, it haven't failed us so far, just being completely open with absolutely everyone about everything. No, that's true. It's been going pretty well. Yeah, but I think that's the two options we got. I agree with Shinla. But we don't have to decide right now. We only have to decide if we are bringing the locket or... But I think we should bring it. I think everyone... We bring the locket with us out of this house. The only thing that I would like to mention is that we... Yeah, we need to think about a couple of things. What of those two things do we do with the locket? And... We still need to figure out what to do with these kids. Like, are they in danger? Should we just leave them here? Is this demon sorcery lady someone we need to, like, confront about anything? I don't know. And that's what I think as well. I think we should, with the combined knowledge of what Hicks just found out about the amulet, and then whatever Jenny might say, because I agree, we should bring it to Jenny after we've rested, get it from the block. But we should go to Jenny, we should figure out what she has to say, and with the combined knowledge of that, I think it's actually a good idea to confront Claudia about it. Yeah, afterwards? Yes. Yeah. Okay, so... Because that will bring us closer to what happens with the kids, and what we do with that whole situation. But first of all, yes. Let's bring Milvoy, get to the church, and get some rest. Yes. Just rewind 3 minutes. Now, let's bring the locket, let's bring the body, let's rest in the church, and let's all think about those things. What do we do with the things? And then we discuss it when we're in safer... I'm a hard thinker. Good, I love how our teamwork is evolving. Nei, great, så, så jeg tenker tilbake på hvor ille det pleide å være. Nei, så vi kan ta det har stått så lenge at hvis jeg vil så kan jeg ha en short rest, det kan rulle for short rest med hit dice og spill og alt mulig nå. Vi kan ta en liten pause nå, nå er vi litt over halvveis. Det kan vi Ja, så tar vi 10 minutter, og hvis du har lyst til å tenke litt hva som skjer videre, så kan vi ta en liten tanke hver for oss, og det noen som har fått noen spørsmål i chatten på Twitch, så kan vi ta det underveis. Så. Men skal vi si at vi er tilbake om 10 minutter? 5:30? Ja, 10 minutter. Greit. Og vi er på vei tilbake til kirka med nye magiske gjenstander og et dødt lik. Ja. Etter en short rest. Vi må snakke med Claudia først, jeg vet hva faller jeg. Skal vi snakke? Ja, det får DM bestemme hva vi, hvordan vi går frem her. Ja. Ja, altså, hva dere har lyst til å gjøre, holdt på å si det. Altså, rekkefølge å gjøre ting, skal dere få lov til å bestemme selv, eller sånn. Det er jo... Det vi har snakket om, på en måte, så vi vil jo så fort som mulig få tatt med oss Milvoy, og så er sure at vi skal lay him to rest. Ja, ikke sant? Så Irina sitter jo fortsatt, hun er jo MVP her, hun sitter jo og snakker med Claudia som bare det, for at hun skal få slappe av. Irina bare,
Nå er hun inne på kunnskapsløftet. Ja, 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 ja. De er så langt inne at nå begynner Claudia å slite med å svare. Så det må bestemme om dere vil på en måte innom der og hente med dere Irina og snakke med Claudia og si det henter henne, eller om dere bare stikker av med Milvoy, eller hvordan dere gjør det. Det er opp til dere. Men, jeg tenker hun, vi på en måte alle skal bort til kirka på et eller annet vis. Ja. Kan vi liksom la Skynva gå inn og hente Irina, så sikker vi andre med. Ja, det tror jeg er god plan. Og så kommer de andre etter så fort som F. Det er jo splittet opp igjen, men altså... Mm. Ja. Jo, men det er jo Skynva som har hatt den her dialogen med henne. Ja. Ja, kjempebra, da gjør vi det. Dere går, tre går hen til like. Jeg går og snakker med henne, så møtes vi ved utgangen, og så går vi til kirken. Smack, bam. Smack, bam. Så dere går hen til like, begynner å ta opp. Sånn. Det er ikke, trenger vi ikke gjøre så mye rundt. Det går ganske greit. Hva gjør du, Skynva, når du kommer inn i rommet med Irina og Claudia, som sitter og prater ennå? Hvordan er stemningen? Det virker som om Claudia koser seg masse. Du som har blitt litt kjent med Irina, merker at hun begynner å bli litt lei nå. Men det virker som det er helt det er greit her inne. Ja, greit. Claudia, we've discussed things. We've been able to piece together what information we have, and we, while my colleagues does not work for the church directly, they're definitely a big part of it, and we do have an agreement with Father... Husker ikke hva han heter for nå? Lucian. Father Lucian, and we will bring Milvoy back safely to the church right now. We will go as a group, and then we'll come back to you later if there's unless there's anything else you would like to talk about before we leave. No, thank you. Would you please let me know when the sermon will be? And I'm not sure that we can afford a coffin for him. If you can help me arrange that somehow, that would be great. Yeah, my party members have good connections within the church. I'm sure they can get a sizable discount, so we'll be able to figure that out. I'm well aware. Before we leave, Irina, ja, fordi på dette tidspunktet, jeg fortalte ikke det, så jeg hadde tenkt til å fortelle det. Skal jeg la være, egentlig? Jeg la være, ja. fordi hun kjenner ikke igjen Irina som noen spesifikk person, liksom. Nei, de har ikke truffet henne før, disse personene. Eller nei. Hun vet ikke om Irina heller. Nei, det er ikke sant, liksom, nei. Ja, hun vet ikke kjendis, hvem Irina er heller på liksom, navn. Nei, altså hvis hun hadde presentert seg med et navn, så kan det jo godt være. Altså, på en måte, det er jo på en måte... Men, jeg vet ikke hvor mye jeg vet om det, men jeg har på en måte skjønt at Irina har ikke vært her noe særlig selv. Men familienavnet er kjent som liksom et herskapelig navn. Ja, for da spør jeg Irina før vi går. Irina, did you pick up any information regarding demons on your travels? Regarding demons on what travels? In any way, in any travel. Wow, broad questions. Wow. Altså, det jeg forsøker å gjøre, jeg bryr meg egentlig ikke så mye om Arvinas svar, jeg forsøker egentlig bare å se hvordan, i øyekroken, hvordan hun frakner og reagerer Claudia. Ja. Så Irina bare sier This is the first time for me. What is it? I'm sure your brother told a story about some cursed item that seemed to afflict the wearer. But maybe I'm mistaken. Claudia bare stirrer i suspense på det. Gjør en insight check. Vær så god. Wow. Tell me your secrets. Hva skal vi si der da? Så det virker som om Claudia er veldig interessert i å prøve å få mer informasjon ut av det du prøver å si. Du får inntrykk av at du har snakket om noe som virkelig piker interessen hos din. This might be a...
So Irina sier, no, I don't think so. Sorry, I don't know where you're getting at, but I don't know anything about any demons or lockets or necklaces. Yeah, this is obviously a long shot, but how about you, Claudia? I can't imagine the subject of demons being interesting for you, but det er spørsmålet henger i lufta. Actually, it's interesting that you mention this. I don't think I've told you this before, but when Felix came, he had a necklace with him. And I tried to learn more about this necklace in hope that it would provide me some answers on what has happened to him or his parents, or if it had anything to do with the children here, but I did not suspect that it would be this bad. Mm. I think you were onto something there. I definitely... good instincts, Claudia. Where is the necklace now? Oh, it's in my bedroom. Do you want me to fetch it for you? No, oh my lord. Irina, why don't you go get it? You know where the bedroom is. Yes, sure, Shina. I will find it. Where in the bedroom is it? It's on the table, close to my bed. Okay. Altså, gå inn i rommet ved siden, så dere er alene eventuelt da. Ja, og så er det bare, I hope you understand, we'll take this to Father Lucian and see what we can figure out with our, using our colleagues' arcane knowledge. I think you should be careful with the locket. Careful is my middle name. Okay, så Irina møter deg på en måte i rommet mens du går ut, og så sier bare, Shima, I think we need some kind of signs. I'm getting confused when you want me to help you and when you want me to speak the truth, but I think we managed okay. That's the best thing about you. You just go off instinct and it worked out perfectly. Good job, Irina. And next time you can do the talking. Hopefully there won't be a next time. Or you can fight the demon in the attic. That's fine with me too, I guess. I would take that over talking with her for all these hours. Herregud, dere har pratet timesvis. Ja, og så finner vi de andre, og så get the fuck out of here. Ja. Ok. Så vi så nok til kirken vi går. Ja, synger og koser dere og alt. Jeg skal bare finne noe. Vi bør kanskje ikke skape too much commotion. Vent, var det jeg skulle til å spørre om nå. Hvor godt innsvøpt er dette like? Kan vi skjule at det er et lik der på noe som helst måte? Altså, jeg har ikke hørt noe om noe innsvøping. Jeg har bare hørt at det går rundt med et lik til kjøkket. Nei, altså, vi har tatt med oss det at han er jo pakket inn. Han er svøpt inn fra før, skjønte jeg. Ja. Men det henger han over skuldra, liksom. Du bare tar den over skuldra og går gjennom din. Og du tenker at det er en kjempegod idé. Det er jo ikke en god idé i det hele tatt. Jeg er fra kirken. Jeg er The Morning Lord. Du er The Morning Lord, du? Ja, ok. Elvin, help! Jeg blir sånn der Monty Python-greie snart. Ja, dette er helt sinnssykt, faktisk. Altså, jeg er jo enig at vi burde få han vekk så fort som mulig, men tanken var jo liksom at vi skulle få en kiste til land, men det blir kanskje litt mye styr og... Vi finner en trillebår, kaster noen laken over, og trilleren av gårde. Det er bedre enn å gå med en over skulderen. Ja. Sure. Det er fint en trillebår i bakgården til barnehjemmet, så jeg kan bare lempe den oppi der, og ta for å svøpe den inn så godt jeg kan, og... Gjør den der som prøver... For det, jeg antar det er å prøve å skjule at det er en person. Altså, en ting er jo på en måte at det kan svøpe et lik. Det ser fortsatt ut som et lik. Men det prøver på en måte å gjemme litt bedre. Så en av dere kan gjøre en... Deception? Ja, jeg gjør en... Ja, prøv å gjøre... Vi tar og gjør en deception check, ja. Egentlig så finnes det noe sånn der annet som jeg er ute etter, men jeg husker ikke hva det heter. Så ta en deception. Stelt. Hvem er det som skal gjøre det? For jeg tenker jo at det er mest... Som gjør det. Kan to av oss gjøre det? Trillebåra i hvert fall. Så.
Jeg tenker at det er mest logisk at det er du som gjør det, fordi jeg kan ikke gjøre det. Jeg vil gjøre det, men jeg vil gjøre det, men jeg får gjerne hjelp av Hyks. Ja, altså når det hjelper han, så får det advantage, så vil si at den er det som er hovedpersonen får advantage, og så er det noe annet. Jeg tenker jo det er veldig naturlig at det der Bathilda har liksom tatt seg av det fysiske, lempa like opp i trillebordet og bærer trillebordet, og så er det dere to som liksom dekker det til. Ja, gjør det. Jeg ruller det. Det var en god deception der, da. Vi ruller det begge to, for så vidt. Ja, det var... Hvem var det som egentlig gjorde holdt på å si? Var det Skynva, eller var det Hyks? Ja, det er Skynva som er hoved... Ja. Men den får hjelp. Der er du som sluttrer. Altså, det klarer det ganske bra. Det klarer liksom å stable inn beina litt sånn, så det på en måte kommer noe som buler ut, og det kan nesten se ut som det har noe frukt, eller et eller annet sånn sirkulære ting oppi. Ja, vi finner noe mer å klumpe. Ja, vi finner noe mer å kaste opp og inn. Sekker. Det er det, altså. Det legger en bøtte ved siden av, som det ser ut som det driver med noen redskap som ligger ved siden av. Så det ser, føler jeg ganske trygge på at det her ser ikke ut som et lik lenger, da. Kan vi sette Hyks opp i trillebordet? Liksom oppå dette her igjen? Så du kan liksom sitte og ri på den, mens Bathilda dytter? Veldig, det synes jeg er veldig bra. Det er bra. Jeg er med på det. Kjempe. Ja, jeg er med på det. Så Hyks sitter der oppå dette like, mens... Dette begynner å bli ganske grotesk nå, men det er greit. Vi fortsetter videre. Så kjører vi gjennom byen med den trillebordet. Og det begynner, det er på en måte, den gata der jeg er i nå er jo ikke så mange folk som går i, det er litt utenfor sentrum av byen. Og så i en av sidegatene, mens jeg går ned, så ser dere en mann som plystrer på dere. Og i det dere kikker mot han, så vinker han hen sånn. For å prøve å få det inn i gata. Drømmer du kjennskap på hvem det er her? Nei, ingen av dere eller Ivy har sett denne personen på. Ah, fuck me. Well, this is a good idea. Ja, hva gjør vi her da? Bathilda snur seg til henne og sier sånn, what do you want? Can't you see we're in a hurry? Så ser hun rundt seg på, shit. Så prøver han å... We're good. We're fine, thank you. Men hvordan ser han her ut? Hvordan ser han ut? Så han har en sånn hette over seg, så det er ikke så lett å se, men i det du måtte begynne å snakke videre og skynde og si we're good, we're fine, så prøver han å ta av seg hetta for å skape litt trøst til dere. Det ser det er en mann i 30-årene med brunt både skjegg og bart, og et hår som ser ganske sånn velstelt ut og er knyttet opp bak ganske langt da. Og prøve å se mot dere og ta frem et brev i et forsøk på å lokke dere hen. Jeg blir jo nysgjerrig da. Nå er jeg nysgjerrig også. Ja, det er nysgjerrig. Ja. Hyks hopper av trillebordet. Ja, jeg har litt lyst til å hoppe av trillebordet og løpe bort den. Hvis jeg ser at Hyks er interessert, så gjør jeg sånn med hodet, og så går vi bort sammen. Ja. Jeg klarer ikke å dy meg, ja. Så jeg kommer hen til en fyr, ja. Sier dere noe først, eller... Ja, han holder frem brevet, liksom? Er det rullet sammen? Han holder på med... Ja, så man måtte prøve å vinke det hen, og så holder han i lufta for at det skal komme hen, da. Ja, ok. Kan jeg bare ta det imot når vi kommer frem? Ja. Ja, det... Så han gir det til deg. Ja, da bare ser han inn i øynene. Du må et stykke inn i sidegata. Han står ikke på en måte helt inn til gata, så du må komme inn til han for å ta det imot, da. Men du kan komme og ta det imot. Eller komme på og bare ta det. Okay. Bare gjør det. Tenk at det skjer i et par sekunder. Ja. Da går vi inn. Ja. Det er greit. Og det er ikke så mørkt at vi ikke kan se noe, liksom. Nei. Det er jo fortsatt Mathilda dag. Mathilda holder øye med dere. Ja, det er bra. Ja, da går vi inn, og så ser han inn i øynene, og så tar jeg det brevet, og så bare gir jeg det til Hyks mens jeg holder blikket hans, og så bare sier jeg, og så introduserer jeg meg selv, og spør hvem han er. You are certainly the least subtle people I've seen around here. Tell me next about time it. When someone tried to hush, you should be quiet. It's for your own interest, I assure you. It's nine intelligence, it's a big thing. As you will see from the invitation I gave you, you have piqued the interest of my master, Lady Fiona Vector. She's one of the nobles in towns, and she would formally like to invite you to dinner this evening.
Hvordan skrives Vector? W-A-C-H-T-E-R. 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 W-A-C-H-T-O-R. E-R. E-R. Ja. Vakter. Ja. Dinner this evening. Hvor mye er klokka nå? Har vi ikke skjedd bare en million ting den dagen her? Er det liksom ikke... Altså, i mitt hode så er vi rundt 4-5 på ettermiddagen da. Så ja. Det er liksom ikke vi natten. Vi dro jo rett etter det... frokost liksom. Ja, ja, ja. Det er ikke så sent. Frokost, det har gått i butikk, det har slåss. Det har snakket noen timer, og det har slappet av en time. Ja. Men det er fortsatt liksom tidlig ettermiddag, kan man vel si da. Så, mm. Ja. Kan vi ikke bare si, og så bare... tonight already I think we have quite some stuff to do and we need some rest. What she's trying to say is that we're obviously very very popular and have a lot of offers to how to spend our social time. Tok du og bretta ut brevet Hyks etter at jeg ga deg det? Nei, ok, du holder det. Så du har ikke lest det, sånn at vi vet ikke at det er det som står der. Nei, nei. Da bare antar vi det. I think that it is in your best interest to do this sooner rather than later. There have been some spreading around of rumors here that the Burgomaster himself does not like around here. I think it would be in your interest to see us before anything radical happens in this city. And what is your name? Oh, my name is Ernst... Ernst Larnack. I'm okay, simply the butler of this fine lady. Jeg åpner brevet, ja. Ja, bra. Ok. Og der står det bare, I, Fiona Walker, would formally like to invite you to dinner this evening, 8 o'clock, 3 courses, and we will provide all you can drink. Oh, no. We need to leave Bathilda. Bathilda og Hyks er jo de eneste som ikke trenger å long reste her, så... Ja, vi har vel også blitt enige om at vi ikke skal splitte lag, da. Jeg har jo lyst til å si ja til det her allerede. Det er sant. Men, ja, fordi jeg... Ja. Jeg kan bare si at Shinva er også kommer til å bli med på dette her. Vi blir 4 stykker hvis vi tar med oss Irina og Father Lucian, så... ja, det er... Ok, ja. Ja, kanskje Elvin. Ja, for jeg føler ikke det er sånn kjempe... Jeg ser Lars bare. Ja, det er sånn for angst. For det er sånn der, den type subterfuge som Shinva på en måte ikke sånn her, hvis de inviterer 4 på middag, og så dukker vi opp med 4 tilfeldige personer, hvor 2 av oss er med i gruppa, det er bare sånn helt unødvendig. Det er bare til å gi beskjed til han at Ernst, you can message back your lady and tell her that we are utmost honored by her invitation, and that if not all, some of us will definitely show up for dinner tonight. We're very much looking forward to it. She would be delighted. Mm-hmm. Well, I don't want to be seen with you, so I think you should go first. I will stay here. Sounds good. Let's go, Hyks. Okay. Kommer vi tilbake til de andre, og så føler jeg seg at vi bare fortsetter med kirken, mens jeg og Hyks forteller dem hva som skjedde. Hvordan reagerer Bathilda og Elvin? All you can drink, you say? Well, count me in. Are you allowed to drink as the disciple of the Morning Lord? Of course! The Morning Lord encourages all kinds of fun activities. It's all about enjoying life. Okay. Mm-hmm. Okay. Yeah. Well, I think I should be there to make sure Bathilda doesn't make a fool out of herself. So, I guess we are going. Yeah. Well, we should probably also nicker Bathilda mot Trilleborn. Ja, yeah, we need to get to... Vi er fortsatt på vei til kirken. Vi har bare ikke kommet frem enda. Ja. Men når er det vi skal dit? Klokka 8, sa han. Sånn. Ja, ok. Nei, da snakker ikke gruppa kjempehøyt om dette her midt i gatene. I stedet så går vi til kirken. Hyks, og skjønner man bare informerer, og så går vi til kirken, og så kan vi ta ordentlige avgjørelser og diskutere ting høylytt når vi er i trygge omgivelser. Og ikke bære på et lik.
Så det kommer hen til kirka. Det er masse mennesker rundt forbi gatene, men det virker ikke som de bryr seg så mye om at jeg går rundt med den trillebåra med masse greier oppi. Og da jeg kommer hen til kirka, og det første som skjer er at lille gutten, Jeska, kommer hen til Bathilda og sier, Psst, I have valuable information. Really? You've done such a great job. What news from the... What news do you bring, young child? I heard from the guards that they are looking for you to bring to the Burgermeister. You should keep a low profile. Oh, absolutely. That is very good. From... Oh, yeah, you heard from the guards, Lord. You didn't tell them anything about our connection, right? No, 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 of course not. This is a super secret operation. We cannot tell anyone. But does this mean that we are we the bad people here, or what has happened? No, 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 no. You know, this field of work sometimes requires secrecy. And secrecy sometimes makes it so that people interpret your actions as bad. Because you're the only one who knows the truth. As long as we just stick together and keep, as you say, keep a low profile, we should be fine. I see, it makes sense. Mm-hmm. I will be very, very quiet. And I have thought of a smart symbol. If I want to contact you, I will make someone bring you cheese. Yes, very good. That is a great idea. You are a clever boy, Jorska. You will accomplish great things one day. Okay, I will very sneakily go back to my duties. Yes. So. Yeah. Kan jeg ha trillet like inn til Father Lucian så lenge? Du driter veldig i denne tjusoppen. Det er ikke det viktigste i livet ditt. Så vi bare fortsetter inn. Father Lucian ser ut som han driver på en måte og rydder litt etter en seremoni han har hatt der tidligere. For illusion. Yes, my son, what brings you here with... do you have supplies for me? I'm gonna ignore that. I'm gonna ignore that son comment and go straight to the fact that in this very wheelbarrow, we unfortunately are bringing a colleague of you, Milvoy. Is have passed, and we're bringing you his body. Oh, what? Is that why he hasn't been there lately? How did he die? We have been talking to Claudia, and according to her, he has been sick for quite a while, just getting worse. Me and my party tried to utilize our abilities to see if his life was able to be saved, but unfortunately there was nothing to be done, and he have passed. And we thought it was best to bring the body back to church in the hopes that we can figure out some way to bury him. Oh, of course, I would be honored to bury him. He has been a great asset to the church since he was a little boy like Jeska. Asset enough to maybe provide him with a coffin to be buried in? I'm afraid that we do not have any extra funds to make that happen. And also, I would need help burying a grave for him. I will make sure that you don't have to pay for any spot for him in the churchyard, but a graveyard. But I do need help to get a coffin and bury him. Yeah, like, Bathilda is obviously a powerful digger, but... nå har jeg spade også, jeg har tatt med den spaden til. Det her er notatet jeg fant om denne kista, som vi liksom bare... Kan jeg liksom dra frem den, og bare... Og se hva den kan gjøre? At liksom bare... Jeg viser den til Father Lucian. Ja, og sier at there's a coffin already been paid for. Hmm. Yeah.
Let me check. 50 gold, that is an outrageous price for a coffin. I've never heard of such a coffin before. Yes. Oh, really? It's usually a couple of silver at max. But I haven't heard. Okay, can you have a closer look at the note? If it's not for a coffin, it's... Do you have any idea what this could be? Do you recognize the handwriting, or is there anything? Well, I have been dealing with the coffin maker here for a long time, and it seems to be his handwriting here, but he has never written me any checks like that, or bills, for that matter. Can you tell me about the coffin maker? Oh, well, he's... quiet, old, bitter man that lives on the other side of town. He makes all the coffins there and makes good work of it, I think. I don't know much more about him. He likes to keep it to himself. Hmm. I think, yeah. See, Mr. Elven, actually. I think this might be worth looking into. Hold on to that. So. Jeg bare nikker anerkjennende, egentlig. Sier ikke noe. Bra. Okay, we'll figure out something with the coffin. But I will help you dig when the time comes. It's gonna be fine. We need to group up and might maybe get ready for dinner. Thank you, Father Lucian. Did I make an appointment for when the sermon will be? I don't think we shouldn't have the corpse there lying too long. It's good to get some closure. Let's figure out why... unless this receipt can't help us get a coffin from you, we need to figure out how to... Yeah, a couple of silver, you say? We might just have to go visit this guy and buy one. That would be much appreciated. It will surely be a good sign for the Morning Lord, and he will bless you with your kind efforts. Yes. We'll put it on the list. But I can keep him here until you come back. Yeah, hopefully in a couple of days we'll be able to have procured a coffin. Yep, yeah, we group up med resten. Okay. Det samles. Ja. Ja. Hygg spør hvordan går det med deg, Elvin? Du ser litt slett ut. Are you hanging together? Or? Yeah, I managed to actually get some rest after. I mean, I feel very much more refreshed after that rest we had. Ja, altså, Elvin har fått tilbake helsa si, så det er ikke det som er problemet hans lenger. Holdt jeg på å si. Han er liksom up to speed på det. Så det er med det at han har... Du får ikke gjort så mye, liksom. No spells! Han er useless. Ja, jeg har brukt opp spill slått sammen. Ja. I really feel... Well, we've made a lot of commotion, that's for sure. I mean, people are looking... For us, I mean, what were you talking with Yushka about, Vathilda? Oh, the guards have noticed us, and the Burgermeister wants to see us. The Burgermeister too? Yep. Okay, so there are a lot of people trying to get a hold of us. I mean, there is something going on here that we... I don't know what we should do. I mean, a good place to start, if you ask me, I don't know much about these kinds of affairs, but if a wealthy person has said that they can assist us in this situation, it seems like they might have some power in this situation. You mean that letter thing? Yeah. It's worth checking out, at least. I mean, we can use all the help we can get at this point to gain the goodwill of this city. I have a really bad feeling about going to that dinner, but er det sånn at vi er nødt til å gå litt alle sammen? Nei. Jeg har invitert fire stykker på middag i hvert fall, så det virker som det tyder at Irina ikke er invitert, at det er dere fire andre. Men bortsett på det, så gjør det som det vil med invitasjonen.
Ja, jeg vet ikke hva det kan føre til å ikke gjøre det, men jeg... fuck it. Det trenger ikke føre til noe å ikke gjøre det. Du kan drite og gå totalt og bare forlate byen hvis du vil, liksom. Det er ikke noe... Ja, ja da. Men det kommer til å bli et helvete å komme... Enten må vi komme oss ut fort som F, eller så må vi liksom... Ja. Ok. How about we go to this dinner and see what that's about? And we'll just leave at the first sign of trouble. Like, if any of... If we make a deal now as a group, if any of us has any kind of reservations, we make an excuse to leave. Yeah. We can try that. I think that our plans is to stay in the city. We need to talk to this person, because... It's obvious now that the Burgermeister is after us, so I think this is our only hope to if you want to stay here, or we can leave now. Yeah, and I can't do any deals like that, Batilda, like, just because this is the most unpredictable group of people I've ever encountered, and so saying now that I will react in a certain way if someone feels uncomfortable at any point, it's just like it's... I don't know how to realistically deal with that. Well, fair point. I'm just saying that I'm with you guys if we need to retreat or anything. I'm... Like, I trust every single one of you to have my back in battle, but I don't trust any of you when it comes to doing social interactions with... random people. That is true. Well, like, we've noticed that, but like, except for Elvin, at least, like, anything can happen at any point, and like, if Fix suddenly drags out a flaming dragon during dinner, I'm not even that shocked anymore. So like, yeah, is there any way, I mean, okay, since you're bringing it up, how about you don't drink as much, Bathilda? And is there any way you can keep your... Well, keep it on the low side with the drinking? I mean, I guess. Okay, Bathilda? Yeah? Do you remember when we went to the... When we went to the windmill thing and you had to tie Hicks to your body so she wouldn't run off doing stupid things? Yes! Now imagine you are Hicks and the magic stuff in the windmill is alcohol. I see where you're getting at. I will do my best for you guys. Like Hicks and magic and you and alcohol, it's a really good combination in the exact right amount. That's a fair point, although I fear we have different definition of what the right amount is. But I will do my best to prove to you guys that I can control myself. Yes. Okay. Okay. Yes. Do we need like a safe word or do you need me to like... well... just bring her water. I mean... yeah. You guys are powerful magicians, right? I don't know how this magic stuff works, but if I mean, you have permission to... We've seen how you drink, and none of us are that powerful. Vi kan lure dem til å smake alkohol, men det vann. Ja. But if you tell us that you want that your alcohol consume tonight won't be an issue at all, I'll trust you. Yeah, me too. I promise! Good enough for me. Like they say in our village, etc. Et well, the morning lord. Batilda is a name you can trust. Okay, awesome. Okay. So we have decided to go to dinner, and
really quickly, I did have another talk with Claudia. I feel pretty secure that she isn't involved with demon summoning. Og så forteller jeg de hvordan hun tok det i kjede og prøvde å finne ut hva som var galt med det, men egentlig ikke fant ut noe. Mm. Så hun innrømte at hun hadde det. Hun sa nøyaktig hvor det lå hen. Innrømte at hun hadde researchet, sånn at det ikke alt det vi visste om henne var ting hun fortalte frivillig, uten at vi trengte på en måte... Ja. Så jeg tenker at hun ikke er så fishy, kanskje likevel. Ja. At det var mer at hun bare prøvde å finne ut av what the fuck dette var. Enig. Men det forandrer ikke det faktum at vi har dette kjedet. Nei. Og vi skulle egentlig ta stilling til det, men nå må vi egentlig litt... Vi har dette kjedet foreløpig. Ja, nå må vi egentlig litt ta stilling til... Oi, nå var det mye lag eller ting her. Ja. Wow. Vi må, lagger det bare for meg nå, eller hva skjer? Ja, jeg tror ja. Det. Det er bare deg, Lars. Fordi lyder og alt ble helt fucka, og jeg skjønner ikke når... Alt er bra her. ...svaret kom til... To sek her, to sek. La meg... Uh-oh. Uh-oh. Oh, and he never returned. Jeg er pickpocket, Lars. Sult. Nei. Det vi måtte se ring til nå, angående det kjedet, er om vi skal ta det med til middag, eller om vi skal... La det være inn I kyrka. I think that as I am the most is the most the one most capable of doing magic. I assume that I also is the most resistant. So I think that I should have it in my backpack. And early in the morning, if everything goes as planned, I will go to Jenna and. Lars stoler ikke et sekund på at Hyx er resistant men, til noe som helst. Men Mathilda... Det kjører på. Men det det jeg tror, da. Ja. This is a perfect opportunity to test and establish the trust we've all built in each other. I have to control my drinking problem. Yes. And yes. Hyx needs to show us that we can trust her with putting fantastical magical items in her backpack and that we will see them again. Okay. You take the locket. What can possibly go wrong? Let's do this. Yes. Yeah. It's the ultimate test to prove that we are finally being together as a group. Yeah, and then we later can talk about what we actually do with it. I still don't think it's a good idea to take it to Jenna. But we'll talk about that tomorrow, if there is a tomorrow. Okay. Så da gjør jeg klar for middag. Ta med deg necklace, la ligge igjen. Og gå, det har fått vite... Ja. Vent litt nå. Ok, først Hyx har med seg necklace i backpacken sin som blir med til middag. Ja. Ja, det står ikke igjen i kirken eller sånt. Nei, bra. Nei, jeg holdt det med meg ryggsekken. Bra. Veldig bra. Og så Irina. Hva gjør vi med henne? Hun ikke invitert til middag, men jeg har ikke lyst til at hun skal være her alene. Du har ikke noe valg til å sette henne igjen her. Fader Lucien. Hvorfor kan vi ikke bare ta med henne? Vi har bare blitt invitert 4 stykker. Å nei, vi må sette en ekstra stol da. De har sikkert ikke råd til det. De har sikkert ikke ekstra asjetter. I think bringing Irina is a really bad idea. Yeah, why? Why? We were sent here to protect her, and then bringing her into this She's a known situation. She's a known name as well, and having her consort with us is probably not a good idea. Yeah. Yeah. This is. I don't think we should do this. You can speak directly to me. You don't have to speak about me. Exactly. Don't infantilize her like that, guys. Nah. What do you think, Irina? Jeg ser på Irina, rister oppgitt på hodet. Nei, da. Jeg vet ikke om hun var, jeg bare antok at hun egentlig var med der hele tiden. Ja, hun er jo det. Men I don't think bringing you would be a good idea, Irina. I think I'm very skeptical about this dinner in the first hand. We are being looked after or wanted by, well, guards, burgermeister, everything would cause a bit of commotion. I know that this church isn't a safe place anymore, so I don't know what this will bring, but yeah, my opinion is that you should stay here. Yeah, might as well, but what do you think, Irina? I would be fine.
It's just a couple of hours. I have been fine for years before you came. I can protect myself. A couple of hours is all it takes. And, but I'm more worried about you. Ja, nei. Ja, det er ikke noe å stemme over. Det er fordi jeg bare, det er ikke noe å stemme over, for det er bare jeg som har lyst til at Irina skal bli med oss. Og jeg gidder ikke krangle med party om det for alltid. Jeg bare mener det er teit. Og hvis noe skjer med Irina mens vi borte, så kommer jeg til å holde imot dere for alltid. Boom. The morning lord and father Lucian will protect her, Shinva. She'll be fine. No worries. Hvem vet hva som skjer på den der dinnerpartiet? Altså, ja. Nei, jeg føler det er veldig skummelt. Ja, jeg føler ikke det resonemanget i det hele tatt, men som sagt, jeg orker ikke krangle med gruppa om det. Nei. Så det maker ikke noe sens for meg. Nei. Så vi går til middag, og Shinva blir igjen. Nei, Arvina blir igjen. Okay. Let's go. Arvina blir igjen. Shinva går litt motvillig med til slutt, og dere beveger dere hen til mot middag. Skal bare gjøre en liten... Oi. Ok, så det kommer... på vei hen til middag så virker det som så må det forbi den, det inne der det har vært tidligere. Og i området der så ser det ganske mange vakter som både er på innsida og på utsida og driver og leter rundt forbi i gata der mens det går forbi. Ja, jeg glemte å nevne det at før vi gikk at vi måtte forsøke å holde en så lav profil som mulig, men jeg antar at det er litt innenforstått. Ja, det tror jeg vi alle har forstått. Men, Jul, ser vi dem? Skjønner vi at det er... Dere ser de før de ser dere, virker sånn. Jeg drar til meg... jeg tar tak i jakka til Elvin, og så drar jeg den inn til siden. Ja. Og sier jeg... Psst! This was... was meant to be a surprise. And a gift from me. But I think that we might be in need of it a bit sooner than I have expected. But the potion I got earlier, it's actually a gift for you, from me. I know that you have saved my life a couple of times, and this is what you get. Yeah, and nobody has ever done anything, ever, for me. Not without getting something in return, of course. And now I feel obligated weird, to give you something. Strange. Yeah. And I've noticed that you don't have any beard as normal men. Kan jeg bare, er vi alle fire er samlet nå? Ja, jeg dro litt til siden da, så jeg prøver å snakke litt lavt. Hva sa du? Men han sier bare, I'm not a man, I'm an elf. We don't grow beards. Ja, det er sånn alle menn har hyksa sett. De har skjedd. Jeg synes du er litt rar, bare. Ja, men det er... It must be something wrong with your kind or something. But I thought that this would be in great help for you. So if you want to change how you look or might, I don't know, that blend might be a good in? Idea. I've always wondered how I would look with a beard. So, yeah. Okay. Here you that's go. That's probably a good idea. Jul vet jeg så mye annet enn at det bare er skjegg, eller fikk vi forklaring mer enn i sted? Nei, så jeg vil si at du fikk vite at det er på en måte en greie. Du skal dryppe på de områdene du vil ha skjegg, da. Så det er ikke noe du drikker. Det er noe du på en måte heller over der du vil ha skjegget ditt. Er det bare one time use? Ja. Ja. Hvor lenge har han skjegg? Det kan vi godt si. Altså, håret er der permanent. Hvis du klipper det, så vokser det ikke ut igjen. Men det vokser ut en gang, på en måte. Ja, da informerer jeg deg om det her. Vær så god. Okay. Ja, jeg tar den, bruker den på liksom ansiktet der man har skjegg, og så... Ja. Opp på beste. Og du ja, begge du skal... dør alt der, eller mister liksom... Og du kjenner en sånn... det første som skjer er at du kjenner en sånn rar prikking i hele kroppen. Litt sånn ubehagelig følelse. Men etter et par sekunder så begynner...
både skjegg og arv og alt du har hørt bare vokse ut av kroppen. Du skal få lov selv, Lars, fortelle meg hvordan dette skjegget blir seende ut på deg. Skal din fantasi få lov til å bestemme? Ok. Elvin er jo en ganske pen alv, som er veldig sånn... ja. Og pent stelt hår og liksom allting, det er veldig sånn lean. Men dette her er litt sånn der nytt, og så skjegget vokser veldig, og jeg føler at det blir veldig vilt å stå liksom i stil til resten, som er veldig flydd, da. Så det er liksom litt sånn der, det er mye skjegg, det ser bra ut, men det er litt sånn, det er litt viltert, det er akkurat som jeg liksom bare, ja. Ja. Deilig. Nice, det er bra ut. Mm. Ja, og hyggstarp også. Og Hyks tar på seg liksom den kappa og hår over hu, og jeg ser litt mer sånn... Ja. Mathilda skjønner liksom tegningen at det er sånn, «Åh, oh, ok, ja, yeah, we're disguising ourselves, I guess», og så tar vel hun også og gjør et eller annet, har noe skjerf eller noe greier, prøver å gjøre seg selv litt liten, da, så godt det lar seg gjøre, men jeg vet ikke akkurat hvor... Så er den der, setter skoene på knærne for å gå. Det er der, ja. Jeg bare tenker at det er sånn. Nei, så ille er det ikke. Men ja, hun prøver å liksom gjøre seg sånn, litt liten, da. Ja. Ja. Hva, skynd meg, hva gjør du opp i alt dette? Venter. Okay. Nei, som sagt, når vi gikk fra kirka, så en, tok jeg utgangspunkt i at alle holdt et lav profil, som en jeg ser for meg ikke innebærer så utrolig mye mer enn å dekke seg til. Høye kappe, hette, den type ting, og så bare prøve å ikke tiltrekke oppmerksomhet. Og hvis det er åpenbart masse, mange vakter rundt den plassen der ved det inne, så går vi jo rundt på en måte. Vi går jo ikke gjennom masse vakter, for da går vi hele sidegater og sånne ting. Takk, ma'am. Ta og alle bortsett fra Elvin, det kan gjøre en, ta og gjøre en stealth check med advantage, da. Altså, okay. Jeg har en katt i veien her, så jeg skal prøve å gå litt, i siden. Åh, med advantage, pju! Det var bra med advantage der, altså. Var det med advantage? Ja, med advantage for før, så du tenker å gjøre noe ekstra for å få advantage. Nei, nå er det rett, jeg skal bare... Ja, det fortjente vi. Hva var det du sa? Deception? Nei, stealth. Å nei, jeg er minus 1 på det, vet du. Det er bra. Kan jeg foreslå at vi ikke går samlet, alle liksom sånn, i en gruppe på 4 stykker, siden det er litt sånn åpenbart? Eller er det for sent? Jeg antok at det gikk litt, men det går i sidegater, ikke sant? Så det er jo ikke på en måte... Men jeg tror problemet er at... Hyx er veldig fornøyd med at Elvin har fått dette skjegget sitt, så du liksom går over, og så blir du liksom uoppmerksom i det du kikker bak ned på skjegget, og så går du rett inn i Mathilda som er foran deg, og dere faller litt frem i gata, i det vakter snuser mot dere. Hey, you there! Hold! Og så begynner vakterne å komme mot dere mens dere var på vei ut i gata bak dem, da. Jeg gjør noe med en gang. Jeg tar den der Misty steppen min. Ja. Og bare teleporterer meg. Inn i sidegata. Ja. Wow. Jeg bare teleporterer meg med en gang. Jeg bare forsvinner, ja. Ja. Okay. Så de begynte bare å gå mot dere, men i det de ser at Hyx bare forsvinner, så begynner de andre å løpe sånn, «Hey, stay there!» Og så løper de mot de andre som dere kan se igjen som er der. Dere andre antar jeg, med mindre dere gjør noe annet, så sier dere, ligger dere der og venter, eller står eventuelt til de kommer. Nei, jeg så vel, det var Mathilda som tryna, men... Ja. Ja. Jeg vet ikke om det tryna, men... Jeg driver og prøver å komme meg på beina igjen, liksom, men... Jeg har et spørsmål, men... Tilfellet party skal gjøre mer tilfellige ting først. Ja, kart, eller... Om ikke et kart, en forståelse av hva er det vi ser. Er dette, for vi gikk noen sidegater, kom vi liksom ut i en hovedgate, så var vaktene liksom nede til venstre, og så krasjede vi
på vei rundt hjørnet, liksom. Ja. Vi kan ha kart. Trenger å forstå hvem som er hvor og sånt. Ja. Ok, så det ser kart nå, ikke sant? Mm. Ja. Mm. Så dere kommer fra kirka her. Det var masse vakter her. Ja. Så dere har egentlig på en måte prøvd å gå en sånn sidegate gjennom her. Mm. Det skal nedover her, da. Ja. Så på en måte på et eller annet tidspunkt så gikk dere ut igjen på veien, fordi jeg trodde dere var rundt. Og så er det noen vakter som... andre vakter enn de som var der oppe, som har sett dere her nede, da. Og hvor står vaktene igjen? Som så vaktene er cirka her. Dere kommer ut cirka her. Ja, veldig nærmere. De på en måte... Og det virker som om de har sett dere på en måte som en gruppe. Nå er jo på en måte Hyks teleportert seg langt inn i sidegata, så er det litt... Ja, men dere tre som er igjen er i syne, ved mindre dere prøver å gjøre noe annet dere også, da. Hvor er det vi skal igjen? Kan du pinge der? Det skal... Oi, sorry. Vi er i feil by, men det er egentlig litt samme... Åja, vi er i... Stemmer det. Vi er i Bavoria, Village of Bavoria. Det var første testen, kjenner jeg igjen. Ja, jeg synes det var et eller annet som var... Det er litt større, men det er litt samme greier, da. Så dere er... så her er inne. Og dere skal ned hit. Ok. Oi. Nei, sorry, dere skal ned hit. Ok. Så i stedet for å på en måte gå hovedveien her, så prøvde dere å gå gjennom sidegatene her, da, og så krysse hovedveien her. Og så på en måte i denne her gata her dere blir sett, da, før dere jeg kommer ned til... Jeg tenker rent sånn liksom karakterrollespill-messig, så er Batilda såpass liksom sjokkert over situasjonen at sånn, vi er liksom, nå er vi såpass inne i å prøve å holde lav profil, og så snubler hun og blir liksom sånn, hey, you there! Så første instinktet mitt er jo å prøve å liksom distrahere vaktene igjen. Og kanskje liksom rope, altså det at hun falt over, da. Være et eller annet sånn der, sånn, that man over there attacked me! Eller, altså et eller annet sånn at hun prøver å få vaktene til å løpe en annen vei. Ok, men dette er ting som skjer samtidig med at jeg og Elvin eventuelt gjør ting. Dere også kan gjøre ting. Ja, fordi jeg tror jeg bare sier split up or run. Og så gjør jeg det. Ja. Bare... Okay. Du begynner å løpe i din tidegang igjen, da. Ja, eller jeg løper ikke, jeg går. Ja. Som at, hæ, hva? Åja, det er de roper på, for det kan ikke være meg vaktene roper til. Og så bare fortsetter ned den sidegata. Elvin, hva gjør han nå? Nei, jeg tror egentlig ikke Elvin gjør så veldig mye. Jeg blir bare... Det er en dårlig idé, vet du. Men jeg blir egentlig bare stående. Og bare sånn her... lurer på hva det er de vil, da. Ok. Det virker jo ikke som om Batilda sine forsøk på å lure dem vekk. Det virker som om det er dere de er ute etter. De kommer hen til liksom, Batilda og Elvin ganske fort og liksom, prøver å ta tak i dere. Det er folk som fortsetter å løpe mot Skynva og roper sånn, «Hey, stop there!» Ja, min idé er egentlig bare å på en måte fortsette, og så fort jeg har kommet meg rundt hjørnet sånn at de ikke ser meg, så begynner jeg å sprinte fort som faen. Det var liksom, ja, ikke sant? For å få så lang avstand som mulig. Og så sik-sakke og løpe og prøve å komme meg så langt som mulig. Hvis jeg føler at jeg er på vei til å bli tatt, holdt jeg på å si, vi kan spille når det kommer, så kommer jeg til å kaste invisibility, men jeg håper å spare det så lenge som mulig, og slippe. Ja, du kan velge om du skal gjøre en athletics eller stealth check, litt avhengig om du spurter, eller om du på en måte prøver å finne et sted hjemme der på veien. Det tror jeg lukter athletics eller stealth. Mm. Ja, men det er jo ikke noe bra for meg. Nei, var det da? Da tror jeg vi ruller en inspiration på det, og så... det var flaks. Oi, så nice. Du løper rundt hjørnet, og så gjemmer du deg under huset, der du ser Hyksa teleportert seg, og så ligger du over siden av deg. Og det ligger og gjemmer dere under huset, mens noen vakter løper forbi, da.
Det føler jeg ganske trygg på at de ikke har skjønt på dere da. Mens Bathilda og Elvin, dere står der med de vaktene som er der. Ja. Great. We have direct orders to bring you back to the Burgermeister. Please come willingly. Are you sure it's us? Why? We just need to make sure, we have heard some rumors, we need to make sure whether they're true or not, and make sure that you are upstanding citizens. Would an upstanding citizen, I mean, we are trying to be upstanding citizens right now. We are on our way to an honorable dinner party that we have been invited to, and who would we be as upstanding people if we were late to this dinner party? We are just trying to actively participate in your wonderful society. And here you are holding us up like this. We will go see the Burgermeister tomorrow if he has any worries. I'm afraid it doesn't work like that. It's simply an interrogation. You have nothing to fear at this point. But I am interested in what kind of dinner party you're attending at this time. Hører jeg å hykse dette her? Nei, okay. Det er lov. Ja. Nei, jeg ville bare sagt at hvis jeg hadde hørt det, så skulle hun message deg og bedt deg om å shut the fuck up. It's just some friends we've met while we've been here. Like you say, there's been rumors going on around about us, and I think a lot of these rumors are unprecedented. We are trying to cultivate a good image by making acquaintances all over town, and we have made quite a lovely acquaintance that has invited us to her home for a dinner today. Hva er planen? Å rulle 5 nettsjur på rad? Mens du snakker så ser du, det kommer en ganske sånn, ganske mye større og bifor fyr i en utrolig sånn fin armor som kommer mot dere. Helt skalla, med masse sår i ansiktet. Den ene hånden hans i ser ut til å være mer en sånn klo enn egentlig en hånd, mens han har sverdet nesten sånn halvveis klart i den andre hånda. Ja. Oh no. Are these people bringing any problems to you? Og så ser han først på vaktene, så ser de videre mot dere, og så ser han på dere. Han snakker til oss? No. Ja, han snakker egentlig til vaktene om de gir noe problem til dere, mens vaktene ser bare videre på dere som et tegn på, måte, på om dere skal gi noen problemer eller ikke. Mm. No, sir. We were simply leisurely strolling these streets on our way to a wonderful dinner party when I accidentally tripped over a stone and caused some commotion that apparently startled these guards. I am many things, but I'm not stupid. You have Me to come neither. With us immediately. Oh, I suspect as much. Even though but we're... Who, we are don't you, found... who are you looking for? I mean... We have heard specifically that 4 outsiders have been seen in town. And there have been rumors that you have talked about doing crimes in our city. And all such suspicions have to be taken up with the Burgermeister to make sure that it is safe to let you go in our city. But we haven't done anything, and I mean, it's just me and... There are plenty of outsiders in the city. How do you know it is exactly us you're looking for? Well, I know you're new here, but there's not plenty of outsiders inside the city. And if you have done nothing, you have nothing to fear. Okay, men det oss to han tar med da i så fall. But you said you were looking for 4 people, but we're just 2, so I mean... Yeah, if you... It would be a harder case for you. It would be a harder case for you if your friends don't want to come. It seems a little suspicious. What friends? You, brava. Der, Elvin. Yes! You know when you came inside our town, we had to register you. We know who you are. It's not like... We don't have control inside the city. There's not many people coming and going. So we can stop the act right now. You're coming with me, either voluntarily or I can make you come. Jeg avbryter og bare gir en message til Elvin og Bathilda i hodet deres. Hvor lang vei tar du på message?
jeg bruker den der, jeg har jo den andre greia. Så jeg har sånn distance spell, jeg vet du, sånn meta magic, så jeg kan bruke sorcery point på det. Mm. Jeg kan kjøre så langt unna, pluss at det hjelper hvis jeg kjenner dem jeg skal sende messagen til. Ja, så du vet ikke nødvendigvis hva de har snakket om, men du skal få lov til å gi din beskjed. Ja, det eneste jeg sier, be ready, er det eneste jeg skal si til dem begge to. Ok. Okay. But just, I mean, we don't know where our friends are. I mean, we're just going to a dinner party, and wouldn't it be better for your burgmeister to get the full picture from all of us? We're definitely interested in coming willingly, but we're also definitely interested in providing your honorable burgmeister with as much information as you may need. And to do that, we need to be all of us. So you can leave it to your friends. Yes, I think so. Okay, show me the way. Ja, men ja. Og på den siden da. Kan jeg, har du, jeg skjønner at du skal gjøre noe. Det eneste jeg lurer på er om du har sagt, for vi ligger ved siden av hverandre under dette huset. Ja. Har du sagt noe som helst til meg om noe som helst? Eller bare ligger vi og følger med, og så sender du en message, og så skjer det noe? Ja, jeg sender en message, og så sier jeg til deg, Philip, eller Skynva. Lise, Nå bare lager jeg en decoy, så de stikker av gårde. Jeg har gitt beskjed at de skal følge med. At jeg gjør et eller annet som gjør at de får en mulighet til å stikke unna deg, ikke sant? Ja. Men jeg har jo bare sagt til Bathilda og Elvin at Be ready. Ja. Ja. Ikke sant? Så det jeg tenker er at det er jo 10 feet. Hvor langt unna er vi? Ja, for vi kunne ikke høre denne samtalen, skjønte jeg. Nei, det gjør jo ikke noe, men hvor langt unna er vi? Det må jo være et lite stykke, tenker jeg. Ja, altså jeg tipper rundt 100 feet da. Du teleporterte 60, og så hadde jeg sikkert løpt litt i tillegg da. Ja, nei, da må jeg nærmere, vet du. Ja, da har jeg bare sagt at be ready, det er det eneste dere vet. Ja, så de må fortsette å være klare. Det kan på å snike deg nærmere hvis jeg vil. Ja, jeg må snike meg nærmere, for jeg så det etter prestigitation min. Men jeg kan jo spørre Skynva da. Do you have something we can, that can distract the guards? I've given them a message that they are supposed to be ready. Anytime now. And I have to get really close to make a commotion big enough to give them room to get away. Do you have anything you can do? No, I'm not sure, Hicks. Like, these are just like stupid guards. All they need to do is just to lie good and not tell them anything and like go with them and cooperate and like, it should be fine, right? But they're not going to talk themselves into more trouble. Hello. Okay, you're right. We need to save them. You're right. Okay. Okay. Forget I said anything. We're the people kind of people. We're the bad guys. They're the good guys. They're going to tell something like the truth or something. Yeah, you might be right. Yeah, you might be right. Okay. I really don't like this. I can make something really sparkly on the clouds that will get the guards' attention, but for me to do that, we have to be really close. Yeah. We count us down and we can make one hell of a magic show, I'm pretty sure. Together. Yeah. disse vaktene som løp etter oss i utgangspunktet, som bare fortsatte, har vi sett noe mer til de? Mm. De har bare løpt videre. Det virker som de er vekke, liksom. Eller, de har ikke sett noe mer siden de løp forbi dere. Ja. Får jeg lov til å beholde den 22-en på stelten min til å snike meg tilbake? Nei, jeg liker ikke dette her, altså. 30 feet for minor illusion. 100. Hvor langt unna så var vi, sa du? 100 feet? 100 feet. Ja, jeg kaster herfra, ja, det går bra. Bare snik deg nærmere. Ja, jeg må ha 10, og så har jeg distance spell, og det er dobbelt, så jeg må stå 20 feet nærme. Jeg har 120 feet på Dancing Light, så den jeg planlegger å bruke. Ja, jeg må såpass nærme at men jeg skal jo bare smelle det opp i lufta, så det er jo sånn at jeg trenger jo ikke å stå jævlig nærme, men nærme nok til at det gjør. Ja. Mm. Men ok, da sier jeg bare, I will give you a message when we go, ok? Yep. When shit goes down. Ja. Ok, så vi tar jo en stealth check da. Jeg?
Ja. Jeg kommer, ja, men da bruker jeg den Tides of Chaos igjen, for nå har jeg lov til den siden du gjorde det. For det må ha den etters på det greiene her også. Ja, ja, ja. Det her kan gå til helvete. Nå er vi gode, du... er vi gode team. Kom igjen. Dette er klar over. Ja, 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 ja. Jeg har så dårlig stealth. Åh, kom igjen, Ajax. Nei! Jo, men jeg kan jo være... Det er jo ingen der. De er jo opptatt av de andre. La meg rulle her. Skal vi se? Nei, faen, du skal rulle. Håper du ruller så tålig at det er krise. Ok. Kommer det, jeg ruller 12. Du kommer det nesten helt hen. I det du liksom akkurat skal til å sende message, du gjør det klart til hva som spiller, så kjenner du en hånd på skuldra. You're supposed to come with us. Hvor stort er det her? Hvor stort det? Hvor stort er en person som knocka meg på skuldra? Han er vel 5 feet. Ja, men er han big? Er han større enn meg? For jeg er small. Ja, han er medium, ja. Så han er liksom menneskestørrelse. Mm. Ja, har ikke jeg sånn der at jeg kan stikke under bena på folk som er større enn meg? Ja, altså, han holder deg jo, altså han har jo en form for grapple, så du må komme deg ut av grapplen hvis du skal løpe, men du og kan. Og pull strength check. Ja. Jeg trodde jeg hadde sånn. Altså, jeg liker det du prøver på her. Det må bare få det til. Ja. Så han holder deg på skuldra. Så... Så hvis du vil på en måte prøve å komme deg vekk og løpe eller kaste ny spill eller noe, så kan du det. Men, jo, ja, jeg har jo fortsatt, men kan jeg ta Misty Step hvis jeg blir holdt? Ja, ja, det vil jeg si. Jeg vil si det. Han har jo ikke, altså, en ting er hvis han har holdt rundt deg, så kan du ikke bevege hendene, så kan man, men han holder deg bare på skuldra forløpig, så du kan bare... Ja, nei, men da tar jeg bare Misty Step, og så bare teleporterer jeg meg ut av hans syn, ja. Ok, så, sånn så igjen da, du forsvinner ut av synet, de begynner å løpe rundt, I saw it this way, og så begynner de å løpe. Isaac og de andre vaktene begynner å bli litt lei. De har jo egentlig spurt dere om dere kan vise veien til dem, så det er vel der vi har stoppet på den siden. Jeg tenker jo da at Bathilda og Elwin, eller Bathilda i hvert fall, liksom begynner å gå som om sånn, jeg vet hvor de er, men at vi prøver å liksom holde det gående lenge nok til at sånn, nei, vi driver og leter etter de, eller vi er på vei til de nå, liksom. Ja. Men kan jeg bare message nå og bare si let's 1, 2, 3 go, liksom, til Shinva? Ja, det kan vi godt. På en måte, jeg tenker at dette skjer cirka samtidig, så de begynner å gå. Men min og Elvin gjør noe annet da. Hvis du gjør noe annet, så skjer det før. Hvis du er med på å bare gå en retning, så kan vi godt... Nei, jeg går jo med Bathilda. Jeg føler ikke at vi har lyst til å starte noe fight her. Så, og vi har jo prøvd å være upstanding, så vi vil ikke prøve å skape noe, dritt før vi må. Nei. Det eneste som er verdt å vite er, går det... Jeg vil si at dere skjønte jo hvilken retning de gikk da. Går dere liksom mot den veien dere tror de var, eller går det motsatt vei liksom tilbake igjen opp mot... Nei, jeg tenker vi går... som sagt, vi prøver liksom å få det til å se ut som at vi går målrettet. Ja. Men samtidig også er sånn, hvilken vei kan vi gå som liksom kjøper det mest mulig tid da? Ja, så... Ja, ikke sant? Men det går mot den samme veien som de, så det kommer nærmere de, mens det kommer ikke lenger unna de. Ja, det vil, jeg si. Vi vet vel også egentlig ikke helt hvor de er. Nei, det vet bare på en måte retninger på samme måte som de står til løpet vei, ikke sant? Ja, så det går mot retninger. Der kan du få lov, Lise, til å... Ja, da sier jeg bare messenger Shinva, sier jeg 1, 2, 3, let's go. Og jeg sender opp en med den prestidigitationen min, så lager jeg A Shower of Sparks. Ok. Og hva er det Shinva gjør for noe? Kaster Dancing Lights, som tar form av 4 relativt store lyskilder, med vakne i midten, som spinner rundt dem. Det står egentlig ikke at jeg vet ikke egentlig om jeg har lov til å spinne dem, men jeg... Håper det. Vi prøver oss. Det er 4 stykker i en sirkel med et sentralt ting i hvert fall. Jeg vil at de skal spinne. Så den av dere som har lyst til å rulle en Arcana check med Advantage, da, det hjelper jo andre å lage en sånn skikkelig spektakler. Kom med, Lise. Ok, skal jeg ta det? Jeg tror du har bedre Arcana check enn jeg gjør. Ja, da tar jeg Arcana med Advantage. Kom igjen nå, kom igjen. Hyks. Nei! Nei!
Det går jo ikke an. Nei, er det mulig? Tusen takk for at dere har sett på Curse of Strahd episode 10. Det har vært kjempehyggelig. En bra run. Drept Lise hele gjengen. Men fortell hva som skjer, Lise, når du prøver... Eller, jeg gjerne forklarer begge, da. Altså, hva er det som skjer? Du prøver å lage et oppstyr. Det går så galt som det kan gå. Hva skjer med disse greiene dere prøver å gjøre? Nei, jeg tenker jo det at det har vært noen sparks av minne. Det blir sånn der, sånn... Sånn illflue-typ, liksom. Oh, det er bare sånn én illflue som bare flyr forbi dem. Da. Det er ikke noe lyd, ja. Ingenting. Og jeg bare står her og tittet på hendene mine og bare var... Ja, jeg ble nok sikkert litt stresset av alt. Det har vi jo lært før, at Hyks takler jo stress veldig dårlig. Mm. Og gjør det dårlig under press. Ja. Så da var det som skjedde der. Hva skjer med de kulene til Skynva? Det er jo... Ja, nei, jeg får det ikke til å spinne. Så i stedet for å på en måte være distraherende, så er det bare noen sånne beroligende lyskilder som bare hjelper alle sånn å se. Meditation. Ja, det bare blir lyser, ja. Ja. Så det kan være at det er litt dårlig gjort, men det kan være at det får oss litt fram i historien også. Jeg vil si at dette gjør egentlig bare at det blir supersynlig hvor dere, i stedet for å hjemme hvor de andre. Så vaktene finner dere også, som driver å lage masse lys og lyser opp hvor dere er. Og meg også? Ja, ja. Jeg er 100 meter unna, 100 feet unna. Ja, jeg ligger under det huset. Det er vakter i hele byen, da. Det er vakter over alt. Du lyser opp i tillegg til et andre sted. 100 meter unna! Jeg vil bare få det samlet og få oss videre her, for det, nå har jeg prøvd mange ganger, og det er kult. Det var gøy. Skulle ønske det funket, men det funket ikke. Det ble begge samlet inn, det ble bringt hen til de to andre, og så... Jeg tror det var en kan bare, ok, you had your fun now, let's go. Ja. Skal faen ikke avfra at ikke vi prøver? Nei. Nei. Men, nå, Skynva hadde aldri godtatt dette her. Hun hadde kastet invisibility og get the fuck out of there for lenge siden. Men jeg forstår behovet for å samle oss for å få oss inn på den samme greia nå. Ellers så går jeg alene til den middagen, liksom, og det blir litt sånn disruptivt for historien. Så jeg tror, nei, jeg ble sett. Altså, ja. Så la oss si at jeg skjønner at okay, vi prøver det. Nå må jeg forsiktig så ikke de bare dreper oss. Litt den følelsen at okay, vi har pushet grenser så langt vi tør nå. Men i hvert fall det Mathilda innser nå er at det er veldig på det der sånn, ok, what the fuck har skjedd med ryktet vårt nå, liksom? Nå kan det jo bare bli verre hvis vi... Så nå er det liksom sånn, ok, don't force it. La oss bare se hva som skjer. Greit. Ja, ok. Så de tar tak i dere, tar det med, og dere går liksom endelig litt medvillig tilbake igjen til der borgermesteren bor. Dette sitter jævlig langt innenfor Skynva. Jævlig langt innenfor Skynva. Det er egentlig ufattelig ut av character for henne å gjøre dette her. Men jeg skjønner at vi må drive historien videre. Det er det eneste vi kan få, liksom. Da er det bedre at vi er samlet alle sammen. Det maker det. Ellers så maker det ikke noe sens. Det er bare tull. At det har eller at det ikke har? Så jeg må bare bli med, dessverre. Da skal jeg passe på at jeg gjør det riktig. Det er helt ute av character for sin. Hun burde bare invisibilitet og get the fuck out of there, liksom. Er det typen av de her, eller noe? Ja, det er jo... Åh, fy faen, frustrerende, egentlig. Mener du ikke det? Skjønner man da aldri godtatt det? Jo. De er egentlig ganske nærmere enn de to husene. Ja. Dere var jo på en måte på vei hen til... Det var jo egentlig rett henne, da. Så det er ganske kort vei til borgermesterens hus, da. Ja. Så han tar det med, og vi kan bytte map her. Til borgermesterens hus. Det blir så jævlig dejektet, okay. Altså. Så. Heltene våre har prøvd alt de kan for å ikke bli fanget. Vi rekker å bytte igjen til. Og skal ha A for effort, men ikke for... Toppel nett 1, altså, det er ikke mye, altså. Bruk en advantage der, liksom. Skal vi se, jeg må finne han bossen som tar det med, også. Han her. Bekkassen. Sammen med masse andre vakter, da. Kan være flere. Det er en del vakter som står der allerede. Så dere blir bringt forbi en del bare vanlige mennesker som går inn og ut denne plassen. Det virker som om de tar med seg masse høyballer ut av huset.
Og det står masse vakter som hjelper dem å komme inn og hente hver sin høyball, og så gå ut igjen. Og de leder deg bare rett gjennom alle disse folkene, mens det, de andre står i kø for å prøve å komme inn. Da. Jeg kan egentlig bare flytte hele gjengen. Så det kommer inn døra i dette. Det er, dette er en av de få husene som er fine og har beholdt seg fine. Dette ser liksom nyutpusset ut og fint ut. Alle andre hus her, selv om de har vært fine, ser ganske gamle ut. Her ser det ganske fint ut. Det eneste jeg legger merke til er at alle vinduene i dette huset er dekket til. Til og med et sånn vindu over døra som er veldig stort er dekket til. Så det er ikke mulig å se inn i huset fra noen av de andre vinklene rundt. Og det virker som de prøver å holde alt som skjer på innsiden skjult. Da. Bortsett fra det som skjer i hovedinngangen, hvor det er masse folk som går inn og tar høyballer. Da. Okay. Og det kommer inn i et sånn stort hovedrom fullt av høyballer, som de gir ut til folk som kommer inn og skal plukke opp, og en lang sånn foyer, hvor det er bilder av masse noble folk, antageligvis foreldre og besteforeldre og så videre, som på en måte har vært tidligere borgermestere gjennom perioden, som henger på veggene i en sånn lang gang. Og de andre vaktene blir stående igjen i denne gangen, mens han Isaac åpner en dør som går rett ned her, skal vi se. Der. Og så sier han, «Go inside there and wait. I will get the burgermeister.» Ok. Ja. Ikke det. Det går inn her. Han lukker og låser døra. Og så hører jeg han går opp trappa. Oi, sånn. Skal vi se. Gjør det noe etter det blir kastet inn, og han... jeg tror Bathilda bare cracker en eller annen kommentar om at bare sånn, oh, well, this certainly isn't the dinner party that I expected this evening. That's for sure. Is there any way we can get out of here? I don't know. But I have a feeling what we should do here is just kind of try to stay calm and navigate this situation as well as possible. I mean, the guard said that, like, it's just an interrogation. We have nothing to fear. Maybe we should just try to run along with that. I agree, but that depends on what they're asking about. Yeah. But yeah, I agree. We should definitely also have an escape plan, just in case. Okay, we know. Like, we have all the context that we need, right? Okay, first of all, we got two options right now. We go along with the questioning, or we bust out of here right now. Anyone in favor of busting out? I think we already failed that. I mean, we're already pretty deep in trouble. I would take my chances to try and convince this guy. Yeah, that yeah, okay. The answer I was looking for was no, yeah. We're going to go talk to the guy. Okay, great. Yeah. So we're going to talk to the guy. And he's obviously going to question us about what our motives are, what our goals are for coming here. We've all obviously been noticed. We know what we have been noticed for. Like, all of these things are things that we know. We can prepare for this conversation if we would like to. Oh, vent. Jeg bare hadde nettopp en dritgod idé. Jeg tror jeg har noe. Ja, men jeg tror jeg har en advantage som kan hjelpe oss her. Men ja, bare fortsett. Ja. Well, they obviously noticed us talking about, you know, in the tavern. When you kill the... Well, that you kill the guy, Hicks. What? Someone should tell that story, that it was about something else. I don't know. I mean, wait. Why would you think they know that Hicks killed the guy? They don't necessarily know that they killed the guy, but they heard us, or heard me saying that, well, that you killed someone. And maybe you can make that story about something else, like your rabbit pet or whatever. Yes, we should also definitely... We don't know exactly what rumors we're being questioned at, but I think the general gist is that we should all
We should all try to keep the same story that we told the guard when we were registered here as well. We came here to put Irina in a safe place, and that is what we're doing. Yes. Yeah, I think that's a terrible idea, but I'm so... yeah. Just so you guys know, I might be able... it's been a while since I've... I might be able to get us out of this if needed. How? So it depends on like how well I've connected to people while we've been here. But vi skal bruke sånne bakgrunnsgreier nå, sånn at there's jeg bare vet ikke helt hvordan jeg skal spinne det, men det bare sånn i tilfelle det kommer opp, så har jeg jo det her. Ja, som er at liksom yep, det var det gutt. The common folk vil ja, altså hvordan skal det få oss ut av det rommet? Nei, ikke nødvendigvis altså, ut av rommet, men jeg tenker spesifikt på den der they will shield you from the law og sånt, og at jeg kanskje har mer sånn der hvis vi blir spurt om det, så kan jeg være sånn oh, talk to this guy, he can vouch for me. At jeg har, vi har, det er det jeg basically forklarer dere da, at jeg har liksom, jeg har gjort noen connections mens vi har vært her, men ikke nødvendigvis noe sånn stort, men at det liksom er en option vi har. Ja, ja. Ikke sant? Ja, det merker ikke noe særlig sens for skyndet meg, men ok, sikkert. Jeg bare skjønner ikke, vi trenger å komme oss ut av dette rommet i levende livet. Det er det vi trenger å gjøre. Vi burde ikke si før noe om... Før borgermesteren kommer? Nei, vi trenger å komme oss ut av dette bygget i levende livet. Ja, da, det vet jeg. Og referere til personer som falske vittner, det bare til å grave oss lenger ned. Mitt forslag at vi dropper å snakke om Irina i det hele tatt. Vi nevner at vi er her på vegne av Ismark for å hjelpe, ble sendt for å potensielt hjelpe Fader Lucien i kirka. Vi forsøkte å gjøre det. Vi er nye her. Vi har tråkket over noen streker vi ikke burde tråkket over. Og det skal vi... jeg også mener er at vi vet jo ikke hva de kommer til å spørre oss om. Jo, vi... Ok, nei. Greit, ja. Nei, okay. vi har bare hørt at det er rykter som går, så det er liksom... Ja, jeg gir opp. Eller Skynva gir opp og snakker noe fornuft innen den gjengen her. De får bare gjøre greia si, og så får jeg stikke av min visibility. Bare... Ja, og dette var det der rakk i det. Han samme vakten kommer inn igjen og med seg. Så har han borgermesteren, og selvfølgelig så har vi et bilde av den kjekke fyren som kommer inn. Dette er en kraftig... Og han så borgermesteren ut han kunne, han. Ja, det er sånn da. Borgermesteren, så går han. Litt kraftig fyr, litt eldre mann som har begynt å holde litt viker. Ser ikke ut som den hyggeligste fyren dere har møtt. Ganske... Men han er ganske sånn velstelt, både jakka, og han har et slags sånn ordførersmykke, som dere ser, og en kjortel på innsida da. Og kommer inn med litt sånn tunge, bestemte seg, og det er på en måte, i det han åpner døra, så ser du at alle vaktene som er på utsida bukker litt i det han på en måte har gått forbi dem. Og så lukker han igjen døra si etter seg, og Isaac står bare ved siden av som en slags beskyttelse, i det han uten å si noe bare går hen til stolen sin, setter seg ned og ser mot dere. Well, finally you came to my place. I've been wanting to talk to you. Welcome to my town. Shinla. Thank you. Yeah, okay. Thank you. So, I think you all know why I have summoned you here to my place. I try to have a strict order in this town, make sure that we only have happiness and good things happening here, and a bird whispered to me that you have been a little bit naughty. Is this true? Jeg venter 3 sekunder for å se om Bathilda begynner å snakke, og hvis hun gjør det, så bare gi opp. Yeah. Bathilda skal til å begynne å si what kind of naughty do you mean? Well,
Are you sure you want me to tell you what you've done, or can you just confess to me? So we can make it simple for everyone. Skynd meg, venter i 3 sekunder, og ser om Bathilda sier noe. Bathilda ser bort på Elwin. En. Nei, altså, jeg, kan ikke du bare se det du vil si, skynd meg? Ja. Jo, men da må jeg vite at jeg har rom til å gjøre det. Jeg aner ikke hva du ønsker å gjøre nå, så jeg tenker at jeg bare gjør det. Ja, det er derfor jeg avventer for å se hva dere vil gjøre, på en måte. Ja. Virker som de kikker litt på hverandre, og Skynda er den som først føler ansvar for å måtte prøve å redde situasjonen. Yes. Borgermeister Vargas, it's an honor to meet you. My name is Skynda. These are my traveling friends. This is Elwin, a mighty cleric. Hicks, powerful sorcerer, not at least Bathilda. Mighty drinker of alcohol. We're unfortunate to meet you under these conditions, and we would like to apologize for any confusion that might have happened when your guards were sent to bring us to you. There seemed to be quite a misunderstanding, but I'm glad we're here now and able to talk face to face. And we'll be the first to admit that we might have been noticed in this town, even though we haven't been here long. We come from village of Barovia, where we have a pretty good working relationship with Ismark Kuljanovic. Do you happen to know him? Yes. First of all, bare gjør en persuasion check for å se litt hvordan hele forklaringen de går inn på. Faller i smak. Ok, ikke sånn. Du rusher på en måte litt det du skal si, så det virker som han liksom litt sånn. Yes, the son of the Borgermeister, why... I know him, yes. What you might not have heard is that, unfortunately, he is not longer the son of the Borgermeister. He is the Borgermeister. Hmm. That is sad news indeed, but it doesn't help me that you are in good terms in other towns. This town is mine to protect. Obviously. When you come in here spreading rumors that are scaring people in my town, destroying the good, happy feeling that I want for my festival coming up, that is my problem to handle. Obviously, Vargas, we acknowledged we have been stepping on some toes in our first hours here. The reason I told you about Ismark is just to give context to why we are here. He told us to go here on a sort of a pilgrimage to help Father Lucian in the church to see if there was anything that we could do to help him out. As we've been here, we've gotten the impression that it's a rather impressively happy city you got here, and it seems to be that all your subjects are telling us that you are the one, the source, might one say, for this happiness, as you are keeping them safe and happy. Og vi har en ny persuasion check med advantage denne gangen. Åh, skal du få lov til... Nå trykker du på riktige knapper i hvert fall. Ja, ok, bra. Nice. Så han begynner å bli litt så fornøyd, bare... So you do know who I am, I guess. Yes, that is true. I am the reason people are happy, and... As you understand, that is why I also have to make sure that you don't disrupt this nice society that I have built for myself. Obviously, Burgermeister Vargas, and to be quite frank with you, I think we're quite happy to be here and be able to iron out any type of misunderstandings that might have been going on, as the last thing we would want is to create any type of disturbance at all. And to be quite honest with you... Nikker sånn anerkjennende. Tar jeg liksom litt til side, men sånn de andre hører liksom bare sånn late som liksom sånn in all honesty, when we get back to Ismark, we have taken tons of notes on the many, many ways that he can learn from your style of authority and your way of controlling the city. Yes, I have felt that they have been a little weak in the village of Barovia. I think they need a stronger leadership. I didn't think they were weak until we came here and saw how a real city could be managed. Okay, altså, da er vi langt forbi persuasion checks, han er bare,
Well, you said something about ironing out the misunderstandings, and I think there's a way that we can help each other. Ah. Sounds very good. What could we do to help the mighty Vargas and or the people of Valaki? Of course, I cannot have rumors about people talking about doing murders and stuff like that and just walking freely in my town without me doing anything, unless those people were my agents working for me. In that case, it would be a totally different story. And there is, in fact, one delicate mission I have that would require outsiders such as yourself to help me to iron out another misunderstanding in my town. Jeg hater meg litt for dette her, men jeg sier delicate missions is my specialty, og så blunker jeg til dem. Er det greit at vi går et par minutter over? Vi skal stoppe veldig snart, altså. Bare ta vær i det samtalen. Ja. As you see, the way I rule this town is the only reason why things are going so well, and the festivals are a very important part of that whole process, and being very strict when people break the law in any form is also very important, but some people are trying to stir up a little trouble for me, and I need you to find me some solid proof of their wrongdoings, so I can sentence them in a correct way, and make sure that they punish with their life. And who better to do that than a group of outsiders coming to town? Might maybe asking around, maybe looking for new allegiances, but actually gathering evidence for the most powerful man in Barovia. Exactly, and if you fuck up, I can just kill you and say that I didn't know anything. If we fuck up, you can try to kill us and say that we don't know. Sier du faktisk det? Jeg tror ikke det. Nei. So, there is this lady called Fiona Vector. Okay. She is one of the nobles in town. The only noble families left here, except my own. And I've... Fiona Vakt... How do you write Vakter? W-A-C-H-T. Okay. Yeah, you see, it's the first time I hear the name, so I just gotta get it down. Correctly. It's a weird name, yeah, I see. So, yeah, very strange. The trouble is that I've heard rumors that she is gathering some kind of cult or people that want to... overthrow me or make a new rule in this town. I'm not sure if it's true, but it would be a burden lifted from my shoulder if whatever happens is put to rest. And the most important thing for me is that I have some evidence that I can use to execute her. So if you don't find anything solid, just make sure that there's something I can use. And I can make sure that whatever this is put to rest. Is that something you can do for me? Bathilda står fortsatt i hjørnet og nikker sånn. Han er kjennende til alt som blir sagt. Skjønner meg veldig fornøyd med det. I can't promise that we will find evidence that might not exist. But if it does, there is no one better to uncover it than us. And I hope for your sake that it does exist. And also, as you probably understand, we cannot have you leaving this town before we have sure that any matters have been taken care of. So just make sure that you're doing my part, you're doing your part, and I will do my part in our negotiation. And maybe even on the festivals, I can give you some honorable mentions in this town. I like that. Regarding Fiona... why would she conspire against you?
What is her selling point? That's interesting for us, so we have something to maybe go in there with. Like, let's say she thought you were to... You spend too much money on the people, then we could go and pretend like, oh, he spent so much money on the people, to get into her good graces, if you know what I mean. Well, I think there's a couple of problems. One thing is that she tried to overthrow my family by making her daughter marry my son. But what? the daughter is crazy. Is she ugly or something, the daughter? Like, what's the problem? No, the daughter is completely nutted. She's crazy. And she's not fit for my boy at all. She seemed fine at first, but when we got to know her properly, she acted like a cat or something. It was very strange, and I'm glad we're done with that problem. And she somehow blamed us for her kid being crazy. The second problem is she doesn't seem to like the festival. She thinks that it's a waste of time. She doesn't appreciate what I'm doing to save this town at all. And also, I think I have a pretty good feeling that she might be working with the devil himself. Building up a cult to overthrow this town that has been so well protected by me and all of my actions this time. So I need to make sure that that does not happen, that she can get on a good foot with the devil and use whatever power he has to overthrow me. Yikes. So just find some evidence of her devil worship or something wrong she has done with her crazy children or whatever she's doing wrong. Whatever you have will be sufficient for me to make sure that she's never seen again. Absolutely. We will do our best. That like does... they say in my village, Batilda is a name you can trust. That's her. That's Batilda. The village of Barovia? No. Yes. Okay. Sounds like I'm in good hands then. So why don't you take some of those bundles outside and bring them to the town square, and then you can help me with my mission. And I look forward to your progress. Won't people find it strange that you seem to have us publicly arrested and then immediately let go? Oh, it happens all the time. Sure. But usually I keep them a little longer. But in this case, you have behaved very nicely. I see no reason to keep you here. Yeah, I'm mostly worried that Fiona won't trust us if she finds out about this. It will be much harder to gain her trust and make her share information. That sounds more like a you problem than a me problem. Zing! Yes. So, are we done there? Yeah. I think so. Okay. We got work to do. Like it. Then I look forward to seeing you all again. Same. Stakkars Elvin ville bare sove. Ja. Bare ha seg en long rest. Hva er det som skjer med våre helter når de skal ut og eventuelt finne eller ikke finne informasjon, det får vi finne ut i neste episode. Herregud. Som allerede er, lever enda. Det er allerede, det viktigste. Allerede er førstkommende onsdag, var det sånn? Ja. Herregud, så stemmer gøy. Det er bra. Under en uke til neste episode. Fantastisk. Hvor lang tid har vi brukt på det her nå? Jul har vi, er vi liksom, kan vi dra herfra fra arresten nå til middagen og komme fortsatt? Ja, jeg vil si at det på en måte, hvis det er dagen også kommer det cirka en halvtime for sent til middagen. Jeg antar det hadde god tid når det begynte, og nå er det litt forsinket. Så det kan på en måte eventuelt prøve å si, oi sant, vi kom litt for sent, eller så må det finne noe annet å gjøre. Ok, det er en god plan til neste gang. Jeg hopper av, for jeg har besøk. Ja. Jeg også må hoppe av. Jeg rider deg. Gjør det. Jeg skal sette streamen på pause i noen minutter, og så er jeg tilbake med bla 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 og alt mulig. Så sier vi tusen takk for nå, og så sees vi veldig snart. Yes. Ida.